sånn sett bare 15.987.000 kilometer igjen. Nå det bare. Ja. Hva var det? Nei. Nei. Hva var det? Nei! Nei, men du driver jo å levere pakker, for faen! Jeg gikk ut enda Dette altså bilen vi skal kjøre til Mongolia med. En Jeep J20, bygget i 1981. Bil 886 fra Øvre Eike brandvesen. Nå pensjonert etter mange års tjeneste. Vi skal delta i Mongol Rally, et veldedighetsbilløp for små bensingjerrige biler eller nyttekjøretøy som vårt. Vi planlegger å kjøre til Tsjekkia, der starten skal gå, østover i Europa til Tyrkia, gjennom Sentralasia, via Russland og inn i Mongolia. Min aller største bekymring for turen, det jo at bilen ikke kommer fram. Hva skjer? Den koker! Nei, jeg ser det. Hensikten ikke å komme raskest fram, snarere tvert imot. De som kommer sist har vunnet, for de har opplevd mest. Men vi vil jo komme fram. Og så vil vi gjerne komme hjem igjen også. Både Rune og jeg kan gjøre oss brukbart forstått på engelsk. Jeg kan snakke tysk, Rune kan litt fransk. Har du vielleicht en tennstiftnyckel, dass ich verloren kunne? Rune og jeg har jo kjent hverandre i veldig, veldig mange år. Men vi har liksom aldri bodd sammen i 4-5 uker. Jeg tror vi begge to litt spente på hvordan det skal gå. Planen å gi bort bilen til et brandvesen i Mongolia, så vi må lære oss hvordan den digre vannpumpa virker, slik at vi kan bidra med kompetanseheving når vi vel fremme. Første stopp derfor hos Bjørn Thorsrud på Smestad brandstasjon. Synes det kommer vann overalt, ja. Vi har fått sveiset det røret som går fra vannbanken og frem til pumpa, men den var ikke helt tett. Da plugger vi på den. Har du skjønt dette her nå, Isai? Ja, ja, ja. Vi oppdager at det kraftige saker, og siden det første gang vi håndterer denne type utstyr, det viktig å opptre rolig og profesjonelt. Ja, nå nådde nok ikke den beskjeden alle i gruppen. Dagen for avreise har endelig kommet. Jeg føler litt sånn oppspilt anspenthet. Litt sånn, det litt sånn ut på min første date. Og så det en del ting vi ikke har fått gjort, sånn, hva angår forberedelser. Men vi har husket det viktigste for to herrer i 50-årene. Jeg tror det skal bli en fin tur dette her, ja. Her har vi det meste vi trenger, altså. Det første legget med ferge til Tyskland. Du, dette her Hallangsfallen, og her stoppet min komfortsone når det gjaldt å reise tidligere. Hvorfor det? Lenger syd enn dette følte jeg meg ikke komfortabel med. Åh, det sant? Men du ikke litt sånn, du ikke litt utrygg nå? Nei, nå reiser jeg jo sammen med deg. Ja, ikke sant? Ja. Vi velger bort det pulserende selskapslivet ombord, og siden vi har en lang etappe foran oss neste dag, går vi tidlig til sengs. Vi skal kjøre nærmere 100 mil til Klenova i Tsjekkia, der åpningsseremonien til Mongol Rally skal foregå. Og allerede i Kiel får vi den første advarselen om bilens bensinforbruk. Skal det gå på for noen 100 kroner? Se godt på dette. Det kommer det til å bli varmegang i. Ja, møse. Kvalitetstid. Nå har vi oppdaget at vi har fått innløst vann. Det renner ganske mye oppe fra toppen av vinduet her. Det tredje eller fjerde gang vi fyller bensin i dag? Fjerde.
Det er fjerde gangen vi fyller bensin i dag. Dette begynner egentlig å bli litt flaut. Jeg lurer på om det et høl i tanken her, skjønner du. Ja, det det. Og det går inn i motoren. Uff da. Det bare betalt. Vil du ha litt pølse? Ja. Livet jo en kamp mot klokken. Og måltidene jo en kamp mot kroppen, ofte. Føles det som, hvem det som bestemmer? Jeg bestemmer. Så i dag så har jeg bestemt at min kropp skulle ha pølse og potet. 13 timer og noen 100 liter bensin senere ankommer vi startområdet, der biler fra hele verden ventes inn til en stor fest dagen etter. Inn til venstre, her skal vi. Hello! Hello! You are English crew or...? No, Norwegian. Norwegian? Norwegian, oh. Norwegian crew. Enjoy it. Thank you. Vi må finne et sted å slå opp teltet. Ja. Skal vi gå på partyrunde? Nei, nå skal jeg gå og legge meg. Nei! Jo, vet du hva jeg er? Men jeg tøyser ikke. Jeg faktisk veldig trøtt. Ok. Og så det stor selskap i morgen også. Eller party blir det vel. Ja, det vel. Ok. Takk for i dag, Rune. Ha vært en fin dag. Ordentlig trøtt. Det fint her, da. Har du sovet godt? Jeg har sovet. Og du? Det var kaldt. Overraskende kaldt. Kjempekaldt. Vi jo liksom på vårt livs guttetur. Og så opplever vi at vi i... Vi kanskje blant de aller eldste som drar på dette her. Men vi treffer en som nesten like gammel, og han vet noe om Kasakhstan, som svært dårlig nytt for oss. You have to go 900 kilometers. The longest? Without petrol station. Okay. So. 900 kilometer? Ja, da må vi ha med oss... vet du hva? Jeg gikk engelsklinjen, så jeg kan ikke så høye tall. 270 liter bensin. 270 liter bensin må vi ha, da. Vi må få ned bensinforbruket. Bensinforbruket alt for høyt, men til gjengjeld tenningen litt for lav. Vi finner et ordentlig bakgårdsverksted og prøver å stille en diagnose. Vi sånn som Mongolia-faren. Ja. Rundt de forsøkene så machen de auto og de engine weniger bensin så verbrauchen. Hast du vielleicht eine Tennstift-nyckel, dass ich verloren kunne? Vi får i hvert fall stilt en diagnose på språkferdighetene, og Øystein fornøyd. Nesten all skoletysken sitter. Nå skrur du ut pluggene. Dette kvalitetstid, Rune. Må ikke glemme det. Dette noe vi har villet. Vi har ønsket oss å gjøre dette. Jeg har hatt tid. Du har skatt tid? Til arbeid. Ok. Ja, til full arbeid. Skal vi sette oss og ta en frokost på lokale steder? Bilen sier klart ifra at alt ikke som det skal, og i tillegg så oppstår det en viss uenighet om hva som bør gjøres, og i hvilken rekkefølge det bør skje. Vi skal ha rådsmøte. Et litt morgenrådsmøte, og da det ofte slik at det den eldste som fører ordet, og ber om råd fra de yngre i rådet. Hva mener ungdommen, ja? Ja, hva mener ungdommen? Jeg synes jo at det ville vært lurt å oppsøke et verksted. Så tror jeg kanskje sjansene for at vi skal kunne ta valg for hvor vi skal reise og hvem vi skal reise sammen med på litt mer kvalifisert grunnlag. Så du vil at vi skal dra til et verksted nå? I korte året. Det var en veldig lang forklaring på akkurat det, ja. Men det ikke 6 mil til nærmeste verksted? Jo, hvis ikke vi kan finne et nærmere. Vi kan spørre. Dette problemet vi har nå jo ikke prekært. Jo. Nei, ikke, her og nå det ikke det. Det ikke noe sånn. Vi kan kjøre bilen. Ja. Vi har bensin på tanken. Vi har mulighet til å fylle opp. Men det var bare så vidt den startet i dag tidlig. Ja, det har du rett i. Men jeg bare lurer på om det ikke ville vært lurt å bygge noen allianser. Det mye for og imot akkurat på det der. Uten et kjøretøy som går, så har vi ingen å treffe. Eller har vi ikke mulighet til å treffe noen heller. Neida, du har jo rett i det. Så og de kan vi treffe senere i dag. Ja, greit. La oss bruke formiddagen på å se om vi finner et bilverksted.
som kan ta en titt på den motoren. Ja, okay. Jeg vant kanskje dette slaget, men det skal vise seg at de virkelige problemene starter på verkstedet. Vi triller inn til Karel Sklenar, som vil skifte oljefiltret, som han tror lekker. Det var nytt for oss, og skulle vise seg å bli skjebnesvangert. Nei, ja, det vil si han har slått hull i filtret. Egentlig var det bare snakk om å dra til oljefiltret. Men nå er det slått i stykker, og vi håper at han har et nytt høtt. Vår redningsmann kommer da opp av graven og spør, ja, hvor er det nye ordet? Hvor er altså det nye filtret? Det har jo ikke vi. Mens Karel henter et nytt, oppdager vi at vi ikke er alene på verkstedet. Vi tror det er en rotte i smøregrava. Se. En svær, fin rotte. Ja. På to bein. Hei! Går på bakbena? Ja. Ja, men det er evolusjonen, vet du. Det er evolusjonen. Vi vurderer hvordan vi skal drepe rotta. Så viser seg å være en hamster og kjæledyret til mekanikernes barnebarn. Får du løs nå? Ja. Etter anbefaling fra JIP-ekspert Kåre Sørung løsner Rune en aksling som går fra motoren til den store vannpumpa. Noe som vil minske belastningen på motoren og derved redusere bensinforbruket. Det var den. Få tak i et oljefilter nå. Do you have good news or bad news? Good. Good news! På vår venn som kom tilbake, og jeg hadde ikke så god nyhet likevel, så det oljefilter han prøvde å sette på, det funket ikke. Det endret ikke på gjengene. Og nå sier at han ikke kan skaffe noe nytt før i morgen. Og om 20 minutter så starter åpningsseremonien på The Mongol Rally. Den skulle vi selvfølgelig fryktelig gjerne hatt med oss. Her er det altså vi skulle stått og moret forsamlingen med vittige kommentarer og vist fram det som antageligvis er løpets kuleste bil. Skulle bilen vår vært her, Rune? Meningsløst, det som har skjedd, altså. Ja. Men vet du hva, altså, spøk til side, det der er ordentlig, dette her er ordentlig surt. Dette her, vi har planlagt dette her i et år. Vi tryner i det vi skal gå ut av garderoben. For vi er jo ikke på banen. Vi snubler i dørstokken. Det er mange som har satset på å kjøre nyttekjøretøyer som skal doneres til forskjellige institusjoner etter målgang i Mongolias hovedstad Ulan Bator. Bilene vil komme godt med i et land hvor de fleste utrykningskjøretøyene er fra sovjettiden. Spørsmålet nå er om vi i det hele tatt kommer oss fram til startstreken med vår bil. Mens vi venter på dommen fra vår mekaniker Karel, drar vi på festen som markerer åpningen av The Mongol Rally. Mange har lagt ned mye arbeid i kostymer som matcher bilene de skal kjøre. Denne karen lot som han red på en kamel, men ingen hadde hjertet til å fortelle ham hva det så ut som han egentlig gjorde med den. Festen byr på muligheter til å treffe alle de andre som skal samme vei, og som vi kan kjøre sammen med. Kom on, on your camera, take it over here. We're gonna be on the TV, Doug. Yes. We're on STV News twice. This is for the National Norwegian Broadcasting. Yeah. Hi. Det er mange å velge mellom. I'm a Cessna. Til akkurat denne karen endte vi opp med å si vi ringer deg. Dette var hyggelig, men det tok ikke veldig lang tid før vi fant veien tilbake til teltene. Dagen etter er riktig filter på plass, pluggene skiftet og tenningen justert. Karel, do you think the engine is okay now? Oh, I don't know. Do you think it will get us to Mongolia? Yeah, yeah, of course. Yes. Thank you. Thank you. Ah, dette er bildet vi liker. Brandbilen som kjører ut fra verkstedholder. Vi drar tilbake til startområdet i håp om å finne noen vi kan kjøre sammen med det første stykket. Men er litt sent ute, skal det vise seg. Nå er det helt tomt. Nå er det helt tomt. Ned, ja. Og så er det bare gubbran Elia oppi der, som er litt sånn snorling, som kjører alene. Han har kanskje ikke helt bestemt seg for om han skal kjøre. Du sa jo at de siste skal bli de første. Ja. Eller var det omvendt?
De siste skal bli de første. Er det ikke de første som skal bli de siste? Nei, nei, nei. Jo, for vi kom først. Jeg kanskje må skrive om det nå. Vi var av de aller første. Ja. Noe vi skal oppleve ofte på turen er at brannbilen vår tiltrekker seg folk. Denne hyggelige sjekkeren blir så begeistret for jippen at han rett og slett velsigner den. Og det ser ut til å virke, for nå bruker vi faktisk litt mindre bensin. Det er 70. Nei, 2,4 liter. Det betyr at vi har en mulighet til å komme oss gjennom Kazakhstan med nei, riktig nok en delg med kanner. Ja da, ja, nå kommer jeg. Vi jobber med å fjerne luftmotstanden. Altså, alt vi klarer å pelle av, ja. Er sånn, er gevinst. Da vet jeg om et par ting til som kanskje burde vært løsnet, men... Ja. Hvem av oss er tyngst? Fra Tsjekkia har reiseruten gått gjennom Østerrike og Ungarn, og vi har nå kommet fram til grensen inn til Romania. Er det ok til å film? Ja. Da er vi i Romania, Rune. Nå er vi det. Rett og slett. Romania ble kommunistisk folkerepublikk etter 2. verdenskrig. Under Ceausescu var det blant annet rasjonering på strøm, og befolkningen fikk ikke lov til å ha sterkere lyspærer enn 40 watt, slik at det skulle være elektrisitet igjen til å eksportere til Italia og Tyskland. En rekke feilslåtte reformer førte til økonomisk nedgangstid på 80-tallet, og i 1986 iverksatte Ceausescu et program for hesteavl for å sette inn hester som erstatning for motorkjøretøyer. Etter kommunismens fall har man hatt lavere arbeidsledighet og økonomisk vekst, dog et styre preget av korrupsjon og ustabile regjeringer. Romania er i dag medlem av EU. Hallo! Vi nærmer oss fjellkjeden Karpatene, der vi er spente på å se grev Draculas slott i det myteomspunne Transylvania. I løpet av turen skal vi antageligvis innom en god del campingplasser, og vi bør nok bli litt mer effektive når det kommer til utvelgelse av teltplass enn det vi er her. Jeg hadde tenkt at vi kanskje kunne ta det inntil et tre, sånn at vi kunne spenne ut den presenningen. Ja, jeg skjønner. Været er jo ikke helt på vår side. Nei, jeg er enig i det. Men... rent bortsett fra at der borte er det flatt. Her er det veldig, veldig uflatt. Det er litt sånn båser her og der. Der er en led igjen. Der er en led igjen. Rett bak der er det en led igjen. Ja, pek på en så skal jeg kjøre dit. Der? Nei, ikke dit. Nei, ikke dit. Men bare den er ferdig med å rykke inn på nå da. Ja, den er ikke så gæren. Her kunne vi kanskje ha spent ut noe... Presenning? Ja. Ja. Jeg vet ikke helt hvor... Altså, det er trær bak der, da. Der. Der tar vi den. Nå? Men nei, vet du hva? Det er jo flatest midt på. Ja, da kjører vi midt på. Etter en time og halvannen faller vi til ro, etter det som skulle bli en lang dag. Jeg har juksa litt, for jeg har med pute hjemmefra. Og så har jeg en ny biteskinne. Jeg skjærer nemlig tenner om natten, så jeg må ha en sånn biteskinne. Den ser sånn ut. Den her er helt ny, og den har min venn Andreas laget til meg. En ny biteskinne, og en god putte, så kan jeg sove nesten hvor som helst. Så godt. Men det er i Romania som overalt ellers. En eller annen har betalt en diskjockey for å spille til 16:30. Her er det altså at grev Dracula skal ha levd. Ettersom vi ikke hadde søkt om filmtillatelse for Branslottet, så måtte vi nøye oss med å filme i smug med hvert vårt mobilkamera. Vedlikeholdet varierer, og det er ikke så rent lite skummelt enkelte steder. Det er det skummeleste jeg har gjort i dag. Her var det skikkelig skummelt, Rune. Denne mannen er opphavet til myten om grev Dracula. Grev Vlad den tredje var en usedvanlig brutal krigfører på 1400-tallet.
Han var kjent for en avrettelsesmetode som gikk ut på å spidde mennesker på en påle slik at de led en lang og pinefull død. Hans far, Vlad den II, var medlem av The Order of the Dragons, eller Dracul på rumensk. Noe som inspirerte forfatteren Bram Stoker til å skrive romanen Dracula. Dette er det nærmeste du kommer en turistfelle. Ja. For her er det bare en vei inn. Ja. Og så ble det også tid til en handel med Romanias ærligste souvenirselger. Du er ferdig med å bli lurt her nå. Du vet hva, dette her er ifølge ham en ekte vampyrtenner. Ja, ja, ja. Is it real? Vampire. This is vampire? Yeah, bone. Bone animal. Bone, bone. Ah. From vampire? Vampire bone? Cow. Cow. A kuban? Okay. Et kuban, ja. Tilbake på campingplassen opplever vi noe vi etter hvert er blitt vant til, at folk vil ta bilde av bilen vår. Denne gangen er det den hyggelige eieren av campingplassen, Konstantin. The car is amazing. But the car has something mystic. You are here in Dracula land. Yeah. The lonely vampire, but this car is also a lonely fire department car. I never seen it. Det viser seg at Konstantin egentlig bor i Nederland. But how did you end up with a camping site here? It's a story with a priest of the village. He needs money from his tower. Okay. Church tower. Yes. Was broken. Okay. In the winter. And I was here with some friends. Okay. And we said you know what? If you have ground, yeah, nearby the castle, you can get money from your church. Okay. he was very happy. Ah, so you traded? Yes. Yeah. Okay. And the second day, we were the owners of this campsite. Yeah. And actually, Dracula of Vlad Tepes, yeah, he's never been here. Because this is not his country. He's never been here. So how did this castle end up as Dracula's castle then? Yes, you know the Bram Stoker, the yes, English man with the yeah, Dracula stories, yeah, and all the movies. Yeah. Mm-hmm. He makes Bram Castle okay, as Dracula Castle. He needed a castle, not just a ruin. The real Dracula Castle, it's 100 kilometers from here in Wallachia, but are only ruins. And for me, as for the campground, it's very good. Yeah. Because the castle, it's good for 700,000-800,000 visitors a year. Oh, that's a lot. Yes. Are not everybody coming here? Eh? No, of course not. Because I'm not. If everybody was coming here, I was not talking with you now. If the Mongolians don't want to keep the car, I'm flying to Ulaanbaatar and I'm driving the car to Vampire Camping. Thank you. I give you a pleasant, very good vampire wine, maybe from the evening. It's very nice. And that. Thank you not so much. Not if you are driving. Yeah. No. Not before the first stop. No. Turen går videre gjennom fjellkjeden Karpatene i retning Bulgaria. Good life to Mongolia! Du får en utsikt. Hvis noen planlegger en tur til Romania, så er det hit man bør dra. Vi kjører nok en gang inn i en tidligere kommuniststat. Bulgaria har i dag en moderne markedsøkonomi og er, som nabolandet Romania, medlem av EU. Kveldsmørket er ferdig å senke seg over Bulgaria, Rune. Og vi har så vidt krysset grensen. Det eneste jeg ser her er noe fjernvarme, som sikkert er noe spillvann fra atomkraftverket her. Ja, dette er en svær by som heter Ruse, som jeg aldri har hørt om. Skal vi se om vi finner et hotell i dag? Ja, det tror jeg vi skal gjøre. Her er det noen flagg på hotell. Her så det fint ut.
Jeg på vei for å ta ut penger i minibanken. I ruset. Vi nok litt ulike, Rune og jeg. Rune mer bekymret enn det jeg og det kanskje bra. For da passer han på at alt trygt og greit underveis. Jeg håper bare ikke at det stanser oss eller sinker oss alt for mye. I det vi kjørte inn, så det ut som et eller annet fra en sånn Mad Max-film. Men det visste jeg at det en alldeles nydelig liten by. Eller den ganske stor, tror jeg. Stille og rolig, og sikader og barnelatter i gatene. Jeg føler meg både velkommen og trygg. Og få ut noen penger nå. Rune ganske bekymret for at vi ikke skal reise sammen gjennom Tyrkia. Rett og slett for det kan være litt utrygt å overnatte der. Alene langs veien, det det jo kanskje. Jeg vet ikke. Jeg ikke så veldig bekymret for det. To filialer, men ingen minibank. Ja, ja. Vi får sette det på rommet. Vi har reist gjennom halve Europa og har kommet fram til Svartehavet, men har likevel ikke lagt bak oss mer enn en sjettedel av reisen. Kystbyen Varna bærer tydelig preg av tidligere kommunistisk styre. Det to ting som fascinerer meg med dette her. Ja. Det ene at han som kom på det fikk lov å gjennomføre det. Ja. Og det andre han som hadde provisjon på betongen. Det jeg tror det symboliserer hvordan det sivile samfunnet, ja, representert på venstre side, takker de vepnede styrker, representert her ved kommunistsoldater, ja, for alt. Så det i midten er takken, da? Antageligvis. I kommunismens velmaktsdager så var jo nok dette her et ganske synlig bevis på at den ideologien var riktig. Hvis det spørsmål, så jeg han i den veldig røde, litt for lange bandbuksen. Det deilig? Åh, nydelig. Men du? Ja. Når du på TV, så må du dra i magen. Jeg gjør det. Smil og latter og en bil som funksjonerer så langt. Neste uke går turen videre til Tyrkia. Dette her Østens mystikk, altså. Det koker! Nei, jeg ser det. Hvis en av disse pilotene du velger å sette ned flyet litt før landingsstripa, så vil du være her. Det vil være akkurat her. Her vil det være perfekt. Forrige uke så vi at Øystein og jeg slet med å komme oss til startstreken for Mongol Rally, mye på grunn av et ufrivillig verkstedsopphold. Det var den. Og om 7 minutter så starter åpningsseremonien. På The Mongol Rally. Den skulle vi selvfølgelig fryktelig gjerne hatt med oss. Da vi endelig kom oss av gårde, var det som siste bil ut. Runes generelle engstelse for alt som kan gå galt stiger jo lenger øst vi kommer. Vi kommer oss helskinnet gjennom Bulgaria, men nå venter større utfordringer. Rune ganske bekymret for at vi ikke skal reise sammen gjennom Tyrkia. Rett og slett for det kan være litt utrygt å overnatte der. På grensen mellom Bulgaria og Tyrkia må vi gjennom ikke mindre enn 4 sjekkpunkter. Og når alle skal sparke litt i dekkene og prate bil, tar det jo litt tid. Det begynner å bli ordentlig varmt, og bilen ikke utstyrt med aircondition.
så ett flexibelt avlöpsrör får göra jobben. Skillnaden på syd I Bulgaria och nordväst I Turkiet, den är ganska gedigen. Här är det moderna bensinstationer, här är det breda fina vägar, här är det infrastruktur och Turkiet på framstår ju som långt mer västlig än det Bulgaria gör. Ja. Vi är ju fortsatt på det europeiska kontinenten. Det är vi ju. Men det är tydligt att Turkiet har kommit långt bättre ut av det de senaste åren än det Bulgarien har I vart fall. Ja, de har I vart fall brukt mer midler på vägar. Oh ja. Jag har inte fått vasket så mycket tøy, så jag är nödd till att spä på med lite turkisk klädesplagg. Okej. Okay. Och se vad vi finner. Du här är ju 50% på nästan allt. Jag vet om I hvert fall en I familjen som skulle gärna skulle varit med. Nu ryker det från pantret här. Nu kokar det. Här läcker det från ett eller annat sted. Det visar sig att en morken vannslange har sprungit läck. Det blir fix. Det nog vi måste få skiftet på första och bästa verkstad. Då blev det ju också mycket tid till att se på vad du hade köpt då. Får jag se. Du, här har jag fått mig ett fint. Ja. Ett tøyligt kunststoff. Ja, det är så fint för du får väldigt definierade bröstvårtor. Att köra in I Turkiet är att resa in I civilisationens vugge. Eufrat och Tigrisdalen ligger här, där det har varit jordbruk längre än någon annanstans på jorden. Det moderna Turkiet blev till efter första världskriget och 99% av befolkningen här är muslimer. Landet är likväl sekulärt efter att Mustafa Kemal, också kallt Atatürk, dannet republiken I 1923. Idag är Turkiet en av de 20 största ekonomierna I världen och bland G20-länderna. Turkiet är likväl inte blivit medlem av EU, bland annat på grund av konflikten med sin största minoritetsbefolkning, kurderna. EU menar att Turkiet har handlat I strid med internationell rätt I sin kamp mot det kurdiska PKK. När Rune och jag kör igenom Turkiet föregår det kamper mellan PKK och regeringsstyrkorna. Vi har kört genom Istanbul och är långt inne I den asiatiska delen av Turkiet. Vi är på väg till Kappadokia, ett område med långa kristna traditioner, mer än 3000 grottekyrkor. Det visst nog vara I området. Så idag så blir det inte så mycket för maven som det blir för öje och inte minst själ. Det var kort och koncis. Vi kommer till ett område där det är många fantastiska stenformationer. Landskapet är formet av utbrott från vulkanen Hasan Dagi och heldigvis är mesteparten av jobben gjort för vi kommer. Men det är inte bara naturen som har bidragit till det spektakulära som möter oss. Genom många hundra år har människorna som bodde här huggit ut hela landsbyer I det porösa fjället. Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Från cirka 300 år efter vår tidsregning sökte de kristna tillflykt I dessa hulene. De blev nämligen förföljda av araberna I detta område fram till kejsar Konstantin gjorde kristendomen till en lovlig religion I det romerske riket. Hulene blev också brukt som kyrkor som blev hugget in I fjällene som lätt lot sig forme. I denna landsbyn ligger också ett hulehotell där många av romene ligger inne I det porösa fjället. Ägaren av hotellet heter Halim Ös och kan fortälla att huset som nu alltså är ett hotell har varit I familjens eje I flera generationer. This is my grandfather's house. Then I started restored 13 years ago. And I opened it has been 6 years.
This land is very important for my family. Mm. That isn't, I am very carefully to behaving the guest. Mm. Halim fortæller at enkelte av hulene I denne landsbyen har blitt benyttet I moderne tid, og at de siste ble fraflyttet så sent som på 60-tallet. You have served us dinner, some beautiful wine, but you can't eat or drink yourself during the day because of the Ramadan. Yeah, but in the Ramadan time, we are giving the service to my guest, okay? Mm-hmm. Yes. After Ramadan, the guest is giving us service. Yes. But we do always our best to our guests. Mm. Who came here, firstly, they must be, we are helping the guests feeling them home. Because they are coming from far away. Mm. Do you think it would be safe for us to drive down to the Syrian border? The border is, there is the little PKK problems now. That reason, it will be passed. This is the sum of the politics. So as long as we are in the Turkish army area, it's safe. But if we go into PKK... Everywhere is the safe here. Mm. Everywhere is the safe. Trust me. Yes. It is the politics. Yes. And the damn job. Yeah. My job is makes happy the people. Beroliget av verten utforsker vi de mange hulene, og Rune blir svært begeistret når han får vite at det mulig å overnatte I noen av dem. Kom her, Rune. Ja. Kom her. Fantastisk. Ikke fint? Har du sett? Og vet du det at det mulig å bukke seg inn på sånne huler for natten? Det det? Ja. Da vil jeg sove her. Du sikker på det? Ja. Jeg tar denne. Ok. Ja, da kan du legge soveposten igjen bort på der, ja. Her det utsikt og greier. Ja, jeg tror jeg skal ligge meg litt inne I rommet. Ja, det ikke så dumt. Fantastisk, og du? Jeg har tatt en som ligger litt lenger nede, ja. Okay. Så hvis du smetter redd om etterpå, så det fint. Kan jeg gjøre det? Ja. Fint det. Ha det. Ha det så lenge. Dette her noe helt annet enn campingplasser og fine hoteller. Dette her Østens mystikk, altså. Kvelden faller på, og det på tide å komme seg til sengs. Før jeg legger meg, så tar jeg en siste titt på landsbyen og det fascinerende landskapet. Dette her jo helt fantastisk, altså. Et eller annet sted der oppe bor jeg. Jeg bestemmer meg for å ta en nærmere kikk på hulehotellet til Halim. Må gå inn og sjekke dette her, altså. Se her. Oi. Et hotell. Hugget ut av fjellet. Hallo? Kanskje dette resepsjonen? Rune? Øystein? Ja, du må lenger inn. Hvor du hen? Ja, lenger inn der. Du må komme lenger inn. Hva er dette? Er dette rommet ditt? Ja, det det rommet. Det litt gjennom. Dette på badeavdelingen. Men jeg må si det. Hæ? De her hulebordene hadde ikke så gærent, altså. Jeg skjønte ikke hva de klagen så fælt over. Men... Hva? Nei, det... Det ikke fint, da? Jo, det jo kjempefint. Jeg kunne bodde jul I flere dager, altså. Men du, jeg snart ferdig. Jeg skal bare ta så kjøpt på dere håret. Men du, det ligger en flaske rosévin I minibarn. Ja? Ja. Ikke rør det, når du ser. Nei, ok. Vi nede I 40 kilometer I timen. Det en minimumsgrense for å få lov å kjøre på motorveien. Og da, du må kjøre fortere enn 40 kilometer. Og nå var vi nesten nede med den ene hånda, altså. Men det ikke mer enn cirka 14 kilometer igjen av den oppåbakken, så dette her ser jeg lyst på. Hvis mulig, så hadde det vært deilig å komme frem til. Se hvor det går an å stå I skyggen og justere dette her. Ja. Nå det lyden på føttene, du. Nå var det slutt. Hva skjer?
Den koker. Hva er det den driver med nå? Jeg ser det. Hele den jernklumpen her er så varm, Rune, at den kommer til å stå og småputter og koke i opp til flere titals minutter fortsatt. Har vi uflaks, så er radiatoren gått. Revkrok? Eller ja. Trekspill? Jeg tar fram trekspillet. Jeg går og ruller på Ringerike. Ditt stille stier, jeg gjør det godt. Her kommer mot meg en lite bilke. Det er synd, trekspill og min sonore røst ikke er i samme sånn tonart. Vi har et problem med at den ikke viser riktig temperatur. Rune er den mest realistiske av oss, så han har allerede ringt NAF for å høre om vi kan få noe veihjelp i Tyrkia. Og det lar seg vel gjøre. Den er ikke dekket, den, nei. Takk skal du ha, du. Hei. I verste fall så får vi klare å trille den rundt, og så trille ned bakken, men uten motorkraft så har vi ikke noe særlig bremser. Så det er vel ikke anbefalt det heller. Nei, vi får ikke noe hjelp fra NAF. Vi kan ikke kjøre videre. Vi må snu. Hva? Vi må snu. Vi må snu. Vi må kjøre ned på den bensinstasjonen. Det var 2,5 liter. Vi har til en gang til. Ja. Og nå rygger vi ned, og så kjører vi tilbake. Rygger ned og snur. Ja, det er 40 kilometer til nærmeste storby, da. Ja, men det er en mil oppover her. Det er en mil. Det er 10 kilometer med oppoverbakke. Ok. Tror du klarer det? Tror du det? Skal vi prøve? Jeg tror det går, men det er innmari dumt hvis det ikke går. Det er nå bestemmer du. Da ser vi hvordan det trekker nå. Men vet du hva? Nå tøyser jeg ikke. Nå tror jeg du skal legge den i første gir, og så... Ta det veldig pent. Du tar det kjempepent. Du er fin og myk nå, skjønner du. Ok, så gir over i annet da. Jeg er i annet. Ufta. I'm gonna make a love me till the cows come home. Du, jenta her, hun trenger å ha et lite sånn utbud en gang iblant. Hun koker over. Hun koker over. Når det blir for mye for deg. De er jo gift begge to. Vi burde fra vite dette her. Selv om det gikk bra denne gangen også, ser ikke Rune helt lyst på resten av turen. Den optimismen jeg hadde for et par dager siden, ja. Den har avtatt litt, må jeg innrømme. Ser du det? Ja. Men samtidig så har den pessimismen, som jeg slet litt med, ja, blitt erstattet av et ønske om å lykkes. Ja. Det er bare til å håpe at jeg ikke kjører på et e-seksjon. Ja. Så dette skal gå bra. Ja. Ja, det er jeg ikke bekymret for. Nei. Ikke et e-seksjon midt på kontrovers. Vi kommer oss fram til nærmeste by uten mer trøbbel med bilen. Nå må vi komme oss til et verksted for å finne ut hva som er galt. Men nå blir vi tatt med inn i et ordentlig sånn bakgateverksted. Her er det bare sånne biler som er ribbet. Her, ja. Hallo. Bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Bien, bien. Merci. Est-ce que vous arrive? Non. Rune har tidligere bemerket mine manglende språkferdigheter i tysk. Hast du vielleicht eine Tennstift-nyckel, dass ich verloren könnte? Nå får jeg en anledning til å høre ham praktisere sin skolefransk. Hører du nå, Torne? Vet du hva? Nå får jeg bruk for fransken min. Il...
Få höra. Ja, vänta. Il faut, version, är det kallt? Rune fortsätter att imponera med fransken. Allemand? Norvège. Norvège. Och efter en stund tolkar Rune sin nya vän dit hen att han har jobbat som konduktör i Frankrike. A train? Hein? Tu es conducteur à train? Non, pas train. Pelle, creuset, creuset. Ah, han har gravmaskin förr. Gravmaskin. Oui, oui. Voilà. Ah. Så där, nu är slangen ute. Ja, slangen ute. Très bien. Det kan jag. Ja. Språkfärdigheterna till Rune håller i alla fall till att vi får reparerat bilen. Jag fick bekräftat nu att det inte var något gott. Ja. Nok en gång imponerar du. Vel, nå, jeg har jo gikk jo språklinjen, og det eneste språket jeg vel egentlig kom noenlunde godt ut av var engelsk. Ok. Nå snakker jeg litt grann fransk, nok fransk til at det oppstår en kontakt. Og det er jo så få ord som skal til. Ja. Jeg fatter virkelig ikke hva som kan gå gærent etter dette her. Nå er det bare... Det är inte alla möter som är lika energiska. Posta. Jag har en kar som står vid sidan av mig här som inte har något problem med intimgränser i vart fall. Men letar efter ett postkontor och det har jag funnit. Med god hjälp från vår vän. Här. Sån. Han står alltså närmare nå än det många av mina närmaste vänner gör alltså. Utan att syna. Men när den pause mannen börjar att prata om hur det är tryggt eller otryggt att köra, blir Rune rast intresserad. Eller sug. No? Ikke? No. Ja, nå sier han at vi ikke må dra til Irak, og ikke til Syrie. Irak nå. Og heldigvis kommer konversasjonen litt mer i gang etter hvert. Kazakhstan, Russia, Mongolia. Rune forteller at det er langt, mens hans nye venn kan fortelle at det er mye oppover. Og akkurat i det vi er i ferd med å finne tonen, vil Øystein at vi drar videre i retning byen Van, der vi skal hente en pakke fra Norge med sårt tiltrengte deler til bilen. Og Øystein er kartleser. Yes. Sånn. Ulukami. Over her. Other side. Det er Dette er de stummes dal. Ja, eller de som ikke nødvendigvis svarer på jødisk hilsen. Shalom! Shalom! Where are you from? Norway! Norwegian! Norvegisk. Karev, John Karev. John Karev. Vi har kommit till byn Van som ligger någon mil från gränsen till Iran. Här ska vi hämta två packer vi har fått sent hit från Norge. En med vår visum till Iran och en annan med extra delar till bil. Mens vi venter på pakkene, prøver vi å finne et apotek. Rune liker å tenke forebyggende og er ute etter noe som kan sikre oss stabil mage- og tarmfunksjon i ukene som kommer. Det er apotek, det. I mangel av felles språkforståelse tar Rune like godt saken i egne hender og introduserer farmasøyten for Google Translate. To prevent. Before diarrhea.
not to get. Var det? Jag vet inte, ska vi se. En tablet? Vi one tablet. Okay. One tablet morning, one tablet night. Ska vi resa ta med två? Ja. Pakkene fra Norge er ikke kommet, så vi har tid til å prøve det tyrkiske bad, eller hammam, som det heter. Is it hammam? Yes. Yes, hammam. Farmasøyten sender oss i riktig retning. Vi kan jo ikke være i Tyrkia uten å gå på hammam. Hammam går ut på at man skal vaskes og skrubbes, og det viser seg at det er denne herren med bart som skal ta oss et tak. Jag har hört om hammam plus lite. Vi er på flyplassen for tredje gang. Det er nemlig trøbbel med forsendelsen av pakkene våre med ekstra deler til bilen og visumene til Iran. Du speak English? No. Det viser seg at pakkene er sendt til et fraktkontor inne i byen, og når vi kommer fram dit finner vi ut at kun en av de to pakkene har kommet fram. Øystein ringer DHLs kontor i Istanbul for å finne ut hva som har skjedd. I'm from Norway. But we are traveling through Turkey and now we are in Bonn. Øystein liker å se på seg selv som en tålmodig mann. Stopp. We have stayed in Van for 3 days now, waiting for this parcel. Men nå begynner han å slite med imaget sitt. Det viser seg nemlig at vi må vente i nye 3 dager hvis vi skal få den siste pakken sendt hit. Så da drar vi vel egentlig bare videre til Iran, og så finner vi en ny leveringsadresse i Iran. Nå gjenstår det bare å få DHLs kontor i Norge til å hjelpe oss med den siste pakken. Men sender dere via tredjepart eller sånt, hvis... Kan du finne et hotell? Ja, da bor vi der du finner. Ja, men jeg sitter ikke ved noen PC. Jeg står nesten i ødemarken med en mobiltelefon, det eneste jeg har. Kan du ikke finne et hotell bare i... Nei, men du driver jo å levere pakker, for faen! Ærlig talt, da, nå har vi ventet på det der. Ja, men det... Ja, jeg skjønner at du har en adresse. Vet du hva, da skaffer jeg deg en adresse, og så får jeg ringe deg opp igjen i morgen. Smilets land, Tyrkia, har vist seg fra smørsyden så langt. Mens Norge, surpumpen Norge, med fraktleverandører som skal levere worldwide, jeg nevner ikke navn. Takke meg til, altså. Nå drar vi til Iran, så får vi finne... Bokke et hotell, da, nord i Iran. Og så ber dem om å sende det dit. Vi kjører ut av Van og nærmer oss Iran. Landet som Rune har vært mest spent på å reise inn i. Vi tar en siste stopp i Vaskale, den siste byen av noe størrelse før grensen. Jeg går tidlig til sengs, mens Rune er klar for å sjekke ut nattlivet. Nå driver vi og spiller et spill her som heter OK, som jeg ikke forstår noe av. I am Kurdish. Yes. Kurdish. Okay. De spiller altså et slags domino med tall. Og der menn møtes, er det alltid en som har en liten en på innerlomma.
Eller liten och liten. Och så ler de. Nu kommer det en annan chef här. Och så vet du, tror jag visst. Det kan rösta det där. Sheriff. Men Muhammad Ali. Rune Gokstad. Nu är det tisjas. Är norrväxt. Madam. Tre madam. Tre madam, tre madam. Tre madam? Tre madam. Tre madam? Yes. Nå svinger det her, altså. Min lettere nervøse mage blir ikke bedre av at vi nærmer oss et land som mange har store fordommer mot. Det ser ut som det grovvær i Iran i dag. Neste uke går turen videre til Iran. Dette her er norsk. Nå snakker jeg norsk. Dette her er norsk. Hvor mange fikk du for? Jeg fikk to. To for 50 øre? Nei, det var gratis. Oddsene går vel ikke akkurat i vår favør når bilen oppfører seg som den gjør, men på den andre siden så er vi jo vi er jo to voksne med som burde få til dette her da, og nå går den stille og fin. Nei. Vi er på vei til Mongolia i en 30 år gammel brandbil og har kommet oss gjennom Tyrkia nesten uten språkproblemer. Shalom. Dette er de stummes dal. Eller de som ikke nødvendigvis svarer på jødisk hilsen. Men vi beholdt humøret. Shalom. I hvert fall en av oss. Nei, men du driver jo å levere pakker, for faen. Ærlig talt, da. Det viser seg nemlig at pakken med nye deler til bilen nå må hentes i Teheran. Kurdish. Og etter en runde med våpenbasert kurdisk humor økte bekymringene. Fordi Rune hadde sett på nyhetene at det var to turister som var under tiltale i Iran for spionasje. De hadde bare reist rundt med noen kameraer. Velkommen til Iran! Det var ikke dårlig. De to amerikanske turistene ble tatt for å være journalister. Og Rune legger fort sammen at vi har med oss 7 videokameraer, et fjernstyrt helikopter, satellittelefon, GPS-tracker, 4 mikrofoner med sendere og 4 mobiltelefoner, pluss en hel del annen teknisk utstyr som ikke står helt i forhold til vårt turistvisum. Jeg tror det skal gå bra, siden jo ikke er amerikanere, og i beste fall ganske middelmådige journalister. Svært usikker da, altså. Vi skal til venstre her, vi da. Øystein vil bo i telt, mens jeg har mest lyst til å ta den første natten på hotell, til vi lærer landet litt bedre å kjenne. Etter en kort diskusjon så blir Øystein enig om at vi kjører ned til stranden og sjekker ut campingmulighetene. Det er veldig fint da. Assalamu alaikum. Hva er det du sa for noe? Assalamu alaikum. Er det assalam? Jeg sa ikke shalom i hvert fall. Nei, vi bør ikke rippe opp i det. Nei, ok. Er vi blant venner? Jeg vet ikke. Jeg er usikker på hva han lirer. Your language English or another language? No, it's Norwegian, but we speak English. We can speak English, but yes. Dette her er norsk. Nå snakker jeg norsk. Dette her er norsk. How many days in Iran? We have a visa for 7 days. We are in Mongol Rally. Okay. We have been driving all the way from Norway. Let's see where we are. Norway, Germany, Hungary, Romania, Bulgaria, Turkey. Hans bilder. Hans bilder. You smile. Happy.
My table is happy table, yes. And afternoon. In afternoon, happy yes. People. Afternoon, happy people. Morning, very, very angry. Like Norwegians then. Iranske menn altså akkurat som oss, litt gretten om morgenen, og interessert I gamle brandbiler. Jeep. From 1981. Okay, tusen takk. Det han ikke så nøye med Ramadan. This is okay on Ramadan? Is it okay to eat this? You speak English? Yes. Later. Yes, you speak English very good. Yes. Jeg litt usikker på hva vi gjør egentlig. Jeg har jo ikke vært så mye I Iran. Men du vil jo så gjerne ned til disse karene her. Ja, men det nå har vi jo snakket med dem. Der iranske kvinner pålagt å dekke seg til, gjelder åpenbart det motsatte for menn. Hadde vi vært I nærheten av å skape like mye furore hos damene, ja. Så hadde jeg vært lykkelig. Ja, tenk deg hvis det hadde vært liksom en gjeng med fruentimmer som stod her. Men det herrer med bart. Etter oppvisningen med maven blir Rune oppmuntret til å vise frem enda mer utstyr. Det andre veien, Rune. Is it not allowed to have tents here during night? No. Where are you going? We are tourists, so we can go anywhere. Det ikke bare Rune som forsiktig. Jeg har heller ikke lyst til å fortelle at vi egentlig lager TV. Du må bare si for når du synes det begynner å bli mye. Nei, det fint at jeg jo litt begeistret på oppmerksomhet, vet du. Ja. En tanke. Ja. Tenk deg om vi hadde vært like imøtekommende mot alle iranere som kommer til Norge. Ja. Som de overfor oss. Da hadde vi ikke hatt noe annet å gjøre. Nei. Jeg har litt den samme lettelsen som når motorsykkelgjengen drar, hvis du skjønner, ja. Filmer og sånn, ja. Så plutselig så dukker det opp en motorsykkelgjeng, ja, ja. Og så drar de igjen. Så drar de igjen, og det kanskje ikke noe lempe. Og så kommer det litt fin musikk. Hallo! Ja, kult godt! Dagens Iran mer enn unge menn I badebukser, sauebønder og et tyrannisk preststyre. Befolkningen ung og velutdannet, men med mullene så ble kvinnene pålagt strengere restriksjoner. Laveste giftealder for kvinner 9 år, og samfunnet strengt kjønnsdelt. Kvinner har egne busser, skoler og universiteter, ja, til og med egne parker. Og likevel så 60% av de som begynner universitetsstudier I dag kvinner. Vi kjører nå I en by som heter Urumiye. Snur til venstre, står det. Og det eneste vi har et kart som I størrelsesorden 1-1,5 million. Ja. Så nå kjører vi litt på lykke og fromme. Og har vel egentlig ikke noe peiling på hvor vi Så da slår vi oss like godt til ro her for natten, I det som viser seg å være en vakker by med fontener og vannfall. Det fortsatt ramadan når vi kjører gjennom Iran, og like etter at solen har gått ned, samles familiene til døgnets andre måltid, gjerne på nærmeste grønne flekk, eller der det sitteplass. Det litt av noen kontraster. Her har de altså tommelfingerstore ostepopp, og så velger hun å kjøpe rullekake. Nei, det noen som ikke har smak for det hele tatt. Hvor mange fikk du for? Jeg fikk to. To for 50 øre? Nei, det var gratis. Det har vært en lang dag med mange inntrykk, og tilbake på hotellet blir det tid til litt TV-faglig påfyll. Dette må være et religiøst program. Også et religiøst matprogram, så et debattprogram om religion, og kaptein Sabeltan. Det var I grunnen det. Vi I den kurdisk-dominerte delen av Iran. 90% av iranerne shia-muslimer, Men landet har I likhet med Tyrkia, Irak og Syria en kurdisk minoritet, som I all hovedsak sunnier. Vi stoppet bare på gata for å vaske vinduet, og så kommer det en motorsyklist med en voksen kar bakpå, en enda mer voksen kar I midten, og et bitte lite barn foran, og forteller at han kurder, og at de har mye kurdisk slekt I Norge, så han skal bare hente datteren sin, for hun prater bedre engelsk. I have English class, my father called me, and he said I saw you. So we took you out of the English class? Yeah, I go to English class now. But you speak very well English?
Thank you so much. Thank you. Could you please tell us, this is the first time we are in Iran. You are your first time? First time, yes. Yeah. Is it something we should not do? I can't understand. Like in some Muslim countries, okay. We should not touch women. Okay, right? Okay, is it okay, okay, yeah, I know. To shake your hand? I know, yeah, I'm... actually, I'm proud that I'm Muslim. I'm sorry I have some stress. No, no. We can't touch any man, okay. But our family don't forbidden us, and we can't touch any man. Okay. It's even with the family, you know? For example, my father don't angry when I touch another man. So, can you tell him that I'm sorry that I didn't know that I should shake your hand? No, no, he's not angry. He's not angry, no, okay. No, no, it's not important. Okay. It doesn't matter to us. Yeah. Our home is here. Oh. I really like to you will be our guest. Oh, we are leaving for... No, det sier vi ja til. Kan vi gjøre det? Ja. Right now? Right now, tonight, and every time that you want. We will be so happy if yes. You were our guest. Vårt nye iranske bekjennskap heter Yasmin, er 19 år gammel og har studert engelsk i flere semestre. Men hun får sjelden prøvd sine språkkunnskaper i praksis. Du kan parkere her. Drømmen hennes er å studere språk i England. This is your home. Yeah, it's my home. Ah, it's your new home. Yeah, we built it last year. We have a lot of children. They are my cousins. Hun forteller at hele familien hennes bor i dette huset. Faren heter Josef. Og han og de to onklene har hver sin etasje. Do you know Sami Youssef? Sami Youssef, he's a singer. He's a genetic singer. Yeah. Her er det duket for misforståelser. Sami Youssef. Yes, yes. Yeah. He used to call himself Cat Stevens. Yes. I don't know that. Morning has grown. Yeah. It's so hard to explain what I'm feeling. Hi, Panay. His name is Matko. What is your Kurdish name? You want to go to any place? Yes, yes, please. Nå skal vi ikke glemme å ta oss på bena her. Nei. Se så fint. Beautiful carpets. It's all new? Yeah, yeah. All of them are new. Yeah? Yeah. Very nice. Thank you so much. My father said thank you because the Kurdish that they live in Iran, they can go to Norway and they have a really life in Norway. And my father said thank you that you have a great life for our people. But you are three sisters? Yeah, we are three sisters. We have no brother. In Iran, the family that they don't have boy, they think that it's not family. My father don't like this culture, you know? No. He love us a lot, and it doesn't matter for him. Yasmin spør oss plutselig om vi har en favorittsanger. I don't have a very favorite singer, but Cat Stevens, the one who converted. Sami Youssef. I have his voice. Yeah. You came to me. You came to me. Thank you, Cat Stevens. He's a Muslim singer. Muslim, be respectful for every prophet. Your prophet, I think you called him Jesus. Yeah, Jesus. Yes. Be respectful from him and from every prophet. Så lurer de på om også vi har familie. Og når vi forteller og viser bilder, er interessen stor. Og så har de bilder. He's Mohammed. That I say he has tattoo and he drink alcohol. Vi får vite at faren eier to lastebiler, mens onklen er sjåfører. Akkurat hva de frakter får vi ikke med oss, men de kjører til Europa og spesielt til Tyskland, mens faren styrer butikken hjemmefra. What are you? What, you what do you do? What's your job? We are producers, making television. Producers? Actually, we are... Actually, we are comedians. Our culture could really learn some from your culture about the hospitality. Hi. Ettermiddagen fyller Josef opp bilen med unger og inviterer oss med til et naturreservat i nærheten. Måten å møte folk på som de gjør her, det er da helt fantastisk. Helt. Dette her er det vi har hørt andre fortelle. Ja. Nå har vi opplevd det selv.
Jag blir rört. We appreciate very much all you have given us, all the food and all the experiences as well. Inshallah. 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 Bye bye. Och så är vi på vägen igen. Men vi har inte kört många meter nu. För vi blir stanset av en landarbeider som förärer oss en pose med smågott. Ja, detta här är 3/4 års förbruk. Ja, jag tror också i hvert fall med den raten jag spiser idag. Ja. Bye bye. Bye bye. Det med ögonen skjønte jag inte helt. Ikke heller. Jag bara, when in Rome, do as the Romans. Ja. When in Iran, do as the Turks. Nej, do as the... when in Iran, as the Kurds. As the Kurds. Og denne generøsiteten, så å si uten grenser, skulle altså vise seg å være regelen mer enn unntaket. Etter noen uker på veien ligger ikke humorlista så veldig høyt. Det skulle ikke mer til enn at vi kjørte forbi en by som heter Devandarre. Så var vi i gang. Devandarre! Devandarre! Se der, ja! Nei! Ikke av som er der, ja! Devandarre! Tre uker på veien. Det begynner å merkes. Å, ja. Hallo! Hei! Hei! How are you? Very well, thank you. Thank you very much. Thank you very much. Full card? Full tank. No, No full card? Full tank. I love you very much. You love me? Ah. I love you too. Vår venn snakker i hvert fall godt engelsk. Han gjør det, ja. Han sier god dag, lurer på om vi skal ha full tank og sier at han forteller meg at han elsker meg. Men du, før du inngår det forpliktende forhold, så sier at han må gjøre noe med tennene sine. Ja, ok. Er ikke der? Nei. Vi mangler tanklokk. Det ligger igjen på forrige bensinstasjon. Vi får komme oss til bilrekvisita. We need for bensin tank lock. Aha, der er quasi. Bad. This. Ja, brun. Ja, der nedover her under. Ja. This way? Ja. Ok. Mati Birtam. Vi må ha et bensinlokk før vi kjører videre. Ah, no. Men våre nye venner gir seg ikke så lett. Hvis ikke disse gutta kan hjelpe oss i denne byen, så kan ingen hjelpe oss, jeg er redd. Huff da. Nå peker den videre, men jeg er usikker. Ja. Ok. Ok, nå har jeg fått en co-driver her. Sajjad. Sajjad. Jo da, men is it ok? Ja. Øystein er heldig fordi han blir så lett venner med folk. Ja, det er kjærlig. Ja, det er kjærlig, men kjærlig. Han kjører ikke det, Ole. Si morgen, hva? No, yeah, for Jeeps. Jeeps, Jeeps. Jeeps. USA. Får jeg passe på at han ikke stikker av med et kamera til 20 000 kroner. Ja, ja. Ja, det, vet du hva, det gjør ikke det gjort det her. Da skal de ha med seg begge. Ja, det er det. Låsbart? Låsbart tanklokk. Låsbart tanklokk. It's too small. Small, yes. Det var synd. Vi skal videre, sier han Rune. Boulevard. Vi ankommer byens storgate, og nå skal vi vises fram. Hvor er jeg? Yesterday, Mexico. Norwich. Da vi diskuterte hvem som skulle være HMS-ansvarlig gjennom Iran, så falt valget på Øystein. Og her ser vi et eksempel på hvor forsiktig han mener vi bør være. Og det er grunn til å være forsiktig i en trafikkultur som er litt annerledes enn vår egen. Følg med på syklisten. Oi, oi.
er rart hvor fort man vender seg til ting. Bensinlokk som ikke passer for eksempel, og gode hjelpere som strømmer på. Han har maken bil! Ut av det store intet kommer det en Jeep Wagoneer som er stasjonsvognsutgaven av den vi har. Dette er den lokale Jeep-mannen. Han har! Han har! Det er låtbart. Nej. Thank you. How much? No. Okay. Det är det gode mennesket fra Lafayette. Tack så mycket. Bye bye. Det är nästan så får lyst att grina, vet du, för jo, men det är vi brukar stora delar av dagen sin på att köra oss runt i byn. Og det legger masse arbeid å få tak i riktige deler. Og når du først får de, så har du ikke snakket om å betale. Nei. Og så treffer vi den ene mannen i denne delen av landet som har en Jeep Wagoneer. Ja. Nei, men hvor stor er sjansen for det da? Jeg tror det er noen som holder en hånd over oss. Jeg tror det er noen som holder en hånd. Vi kunne ikke ha regissert dette bedre. Nei, ikke sammen i hvert fall. Nå måtte jeg gjort det alene. Motoren koker nesten hele tiden, så i et forsøk på å få bedre kjøling skrur vi av sidedekselene. Den ble jo ikke akkurat peder av dette da. Vi legger kursen mot Teheran, hvor vi skal plukke opp en pakke med nye deler til motoren. Vi er cirka 10 mil utenfor Teheran. Vi har fått en adresse til et hotell. Ja. Det skal visst nok være veldig lett å finne. Ja. Det er bare å kjøre nord i byen. Det er snakk om en by med 13 millioner innbyggere, så hvor enkelt det er for to nordmenn å finne frem, det er jeg usikker på. Vi har på uforklarlig vis, eller det er selvfølgelig fordi Runa er en god kartleser, kommet oss inn i Teheran. Og vi får hjelp nok en gang. Bilen med nødblinken foran eskorterer oss til rett hotell. We can help all the time. Thank you very much. No problem. Thanks a lot. Vi våkner opp til en varm dag i Teheran. På hotellet får vi vite at bildelene vi venter på kan hentes på det lokale DHL-kontoret. Resepsjonisten setter i gang å finne en guide, og i mellomtiden får Øystein lyst til å klippe håret. Irans kulturdepartement veileder ikke bare kvinner med hensyn til klesstil. Departementet har også utarbeidet en liste over godkjente herrefrisyrer. Og ettersom Øystein er ganske tradisjonell når det kommer til hår, er han mest sannsynlig i de beste hender. De blir jo med oss overalt, da. Ja. Det skal vi gjøre. Her. Men har vi nok iranske penger? Ja, det har vi. Ja, jeg tror det. You know how much? Mammy, da. No money. No money? Du spanderer. Nei. Ho. Han slutter jo ikke før han kommer ned til tåneglene, nei. Peter! Yes! Der, vet du. Nei, men det var ikke så galt. Dette var ikke så galt. Var jeg pomadert? Jeg er helt silkeglatt. Du, kom igjen da. Guiden venter på hotellet. Hun foreslår at det enkleste er å ta en drosje, så Rune passer brandbilen mens jeg blir med. Hun forteller at hun gjerne skulle reise selv. Hadde hun vært mann, hadde hun slått følge med oss til Mongolia. Men som ung jente i Teheran er det umulig. Så dukker DHLs kjente og kjære logo opp, og jeg er spent. Jeg har nemlig noen vage minner fra hvordan det gikk sist i Tyrkia. Fraktleverandører som skal levere worldwide. Jeg nevner ikke navn. Takke meg til, altså. Ho, her kommer julenissen. Vi visste jo ikke i vårt enfold at når du skal ut og reise med en gammel egyptdame, så må du ha med deg en slags travel-kit. Jeg trodde ikke at sånn slo inn før sånn 17-18 000 kilometer. Nei, det er mulig. Men du vet, når du har passert 30, det er sånn med gamle damer. Eller ikke gamle, men modne. Ja, nå skal jeg være forsiktig. Man må ha med noen reservedeler og pynte brura med underveis. Der.
Ny temperaturmåler. Og kart ut av byen. Skal vi reise til kysten? Gjør det nå. Vi har kjørt igjennom nesten halve landet, og i dag så startet vi fra Teheran. Kom ut på andre forsøk, det var ikke dårlig. Det var ikke gærent. Og så kjørte vi, og det gikk oppover og oppover og oppover og oppover og oppover og oppover. Hva føler du akkurat nå? Nei, jeg føler vel... Det en slags sorg. Fordi... Vi byttet jo temperaturføler og hadde et håp om at hun da skulle si fra når hun ble for varm. Men hun gjør ikke det, skjønner du. Det akkurat som før. Teheran ligger jo på 1200 meter, så, og at vi steg 1000 meter tror jeg ikke en overdrivelse. Så vi var på 2200 meter før det begynte å gå utfor igjen. Og så kom vi ned til Amol. Ja, men altså før det så kjørte vi da verdens lengste utforbakke. I 1 time og 3 kvarter brukte vi før vi kom ned på sletta her med, på nivå med det Kaspiske Havet. Ja, til Amol. Ja, det skjedde ikke noe i Amol, vi kjørte bare for igjennom jo. Amol. Nei. Jo, der skal de spille inn en iransk versjon av en svensk film. I Amol? Ja, fucking Amol! Ja, så fortsatte vi et lite stykke, og da var det bare 20 kilometer ut i kysten. Mahmudabad. Og her er vi nå. Kan du gi alle sammen en god klem fra meg og hilse? Ja, ha det. Jeg har pratet akkurat med datteren min, som 11 år, og som jeg savner masse. Og det så innmari langt borte. Men så er det jo innmari deilig da, at det litt trist at man borte. For hvis det ikke hadde vært det, hvis det bare hadde vært greit og fint og kjekt, at far ikke var hjemme, det hadde vært trist det. For meg. Vi har jo hatt noen delmål underveis da. Ja, dette her et av dem. Å komme fram til det Kaspiske hav. Ja. Og her... Her er det. Du, så flott. Plutselig deltar vi i noe som kan minne om en god gammeldags mimelek. Noe som skjer oftere og oftere. Han har vekt. Mm. Vekt. Ja. Oh, han har slåss. Han har vokset, så skal han i retten. Han blåser? Ja. Oh, han har svømme badevann. Ja. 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 Du, Rune, skal vi ta en liten bare duppert her ned? På tide å komme av gårde. Vi vinkes videre av smilende, gjestfrie og fantastiske mennesker, og det ikke sant at et folk får de lederne det fortjener. Vi kjører det remmer og tøy kan tåle i håp om å kunne passere grensen til Turkmenistan før det blir kveld. Hvordan er formen? Nei, den ikke så gæren, men nå begynner vi å klatre litt oppover mot Turkmenistan, og da... Blir det fort varmt, da kan du snart stekke et egg på rattstammen her, men det på godt mot. Men så koker det igjen. På den andre siden, Øystein blir stadig bedre på trekspill. En note om gangen. Vi må overnatte på grensen inn til Turkmenistan. Vi trodde jo at vi kom over. Klokken 6:15. Og de har stengt. Det litt sånn Shining. Ondskapens hotell. Ja, for det ingen i resepsjonen. Nei. Jeg hører noen stemmer, men ser ingen. Jeg hører skritt, men jeg ser ingen mennesker. Og det de to gutta der. Du ser det laget for å ha fontener med lys og... Igjen så tror jeg vi forut for vår tid. Det mye vi har kommet på som... Jeg har blitt gjort i... Bedre enn andre etterpå. Du, kom, skal vi få litt kvalitetstid? Vi kjører enda mer bil. Nei, det tropisk aften. Det dårlig ananas. Ole og Doffen fikk ikke noe ananas oppkalt etter seg de. Neste uke går turen videre til Turkmenistan. Et ordentlig snort land. Mi, Øystein. Mi, Turkmenistan. Han heter vel ikke Turkmenistan, men... Gjør et mjemme alle igjen.
Suge. Suge. Suse. Nå er vi klar for en tur på bilen. Yes, yes. Oddsen for at vi kommer frem? Nei, at vi har jo 6 kanskje. Vi kjører fra Norge til Mongolia i en 30 år gammel brandbil. Speak English? A little. Yes, you speak a little. Very good. Selv om kommunikasjonen ikke alltid gikk like flytende, var reisen gjennom Iran spesiell. I really like to you will be our guest. Vi møtte det vennligste, mest gjestfrie og hjelpsomme folket hittil på turen. I skarp kontrast til det bildet vi i Vesten har av Iran. Øystein mistet riktig nok jobben som HMS-ansvarlig. Og av og til var det ekstra langt igjen til Ulaanbaatar. Exactly this little Øystein. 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 Etter passering ut av Iran oppdager vi at den persiske gjestfriheten stopper nettopp der, ved grensen til Turkmenistan. Aller mest så føler jeg meg lettere. Fordi? Fordi jeg har mye mindre penger. Veldig mye mindre penger. Det var en utrolig kostbar affære å komme inn i Turkmenistan. Tilsammen så har vi vært innom 7 eller 8 forskjellige kontorer med folk som stempler og skriver under og sender videre til neste mann. I hope you have time. Og jeg betalte egentlig $181 for å få inn bilen og et par dollar i besikkelser til banken. Og jeg har måttet fornekte min egen katt før jeg var innom veterinæren. Og jeg spurte om jeg hadde husdyr, og jeg sa nei. Sorry, tusen. Turkmenistan er en tidligere sovjetrepublikk, og etter oppløsningen av Sovjetunionen fortsatte partileder Zapamurat Niyazov å styre landet, men nå som diktator, frem til sin død i 2006. Vi blir jo skrudd for et godt ord her. Nå skal vi betale $42 pluss 20 manat for å kjøre over en elv. Dette her er jo et gjennomkorrupt land som tjener penger på alt det de kan tjene penger på. Og det er greit nok, det. Blakke, men spente, legger vi kursen mot hovedstaden Ashgabat, som virkelig skal være noe for seg selv. Det første som slår oss er at denne byen ikke ligner på noen av de andre vi har kjørt gjennom på turen. Fyttegrisen. Det var noen greier. Det viser seg at dette er en by som ble påbegynt av den tidligere diktatoren Niyazov. Før sin død rakk han å sette i gang byggingen av det nye Ashgabat. En hovedstad som ser ut som noe som Hitler, Kim Il-sung og Michael Jackson kunne ha kommet på sammen. Lekeby? Ja, det er en lekeby i dypeste alvor. Det er for å vise frem rikdom og storskap. Den nye presidenten, Gurbanguly Berdimuhamedov, fører personkulttradisjonen videre og har sørget for å finslipe korrupsjonen i landet i så stor grad at han visstnok personlig kontrollerer 75% av landets inntekter. På storskjermer rundt om i byen vises det hvordan presidenten på forbilledlig vis utøver lederskap. Og utifra hva vi kan tolke av disse bildene, er han også galopphestenes president. Vi mistenker at denne byen på ingen måte representerer resten av landet, så vi drar videre på leting etter et mer autentisk Turkmenistan. 23 manat, eller 46 kroner, ja. For 37 liter. Jeg tror de tøyser på oss, jeg. Det var billig. Det koster 2,50 kroner literen. Det er fint for herrer som har bil som bruker 2,5 liter på mila. Men bilen vår bruker ikke bare bensin, den har også brukt opp det vi har av motorolje. Vi svinger av mot nærmeste landsby og ber om hjelp. Før en bensinstasjon nå da? Bensinstasjon, ja.
Bensin, is that the way too? Bensin, I'm not. Bensin. Vi kan kjøre etter deg, da. We can drive after. Og sånn blir det. Jeg kjører med vår nye reiseleder, mens Rune følger etter i brandbilen. Hvor er jeg med verden? Norwegian. Norwegian. Movie. Making movie. So this car, fire truck, go to Mongolia. Mongolia. Kamuria må jeg ta. Volkansasjon. Desmond Kjellien, Rune. Balanse, Rune. Vi har blitt ganske gode på småtalk i løpet av turen. Me, Øystein. You. Bare gjelder meg. Imja. Name? Øystein. Mitt Turkmenistan. Turkmenistan? Han heter vel ikke Turkmenistan, men... Ja, vi har vel egentlig slått oss til ro med at det sjelden blir noe mer en utveksling av høflighetsfraser. Hva synes jeg? Ah, der! Der ser jeg olje. Her, her har de jo alt. Dette er alldeles strålende. Her har de olje i alle varianter. 1040 Super Oil. Super. Der var det stilt ut tomme kanner. På toppen av hylla, men vi fikk kjøpt en 5 liter. Da var jeg. Thank you. Da har vi olje til $25. Ja. En sjåfør som tok en hundrings for å guide oss. Ja, ting er ikke gratis lenger. Vet du hva, skal vi ta oss og bare kjøre inn på siden her i skyggen? Ja. Og så går vi inn i butikken, så skal du få se, for det der er en sånn butikk som har alt det vi gjerne vil ha til denne bilen. For det er ikke så lett å finne reservedeler til gamle biler. Her var det så mye rart at vi var ganske sikre på å finne en vifterem som vi burde ha byttet for en stund siden. 1388. Men plutselig så dukker det opp noe som Øystein synes er mer interessant. I can pay. You pay? You I pay. Å, du må skru på den. Ja, du må skru på den da. Advanced Music Production System. Kanskje noe å tenke på for de hjemlige bilrekvisitaforretningene også? CT-trekk opp til sykler. Det var fine. Kjenner du den? Nei, aldri hørt det. Men noe mer, Lim? Det er musikkundervisning. Ja. You teacher? Yeah. Yes, you are music teacher? No. No? Turkmenistan så langt. Det har vært en positiv overraskelse. Det var mye rart. Det er mye rart. Fra en stormannsgal president. Ja. Til landsbygda som byr på endeløse strekninger med humpete veier. Og en fyr som selger bilrekvisita, men som egentlig har lyst til å være musiker. Ja. Jeg er ikke helt ulik meg selv. At vi får det til når det er så flatt. Å gjøre så dårlig jobb. Veiene har gått fra å være helt strøkne til å bli helt greie. Til å bli dårlige, til å bli ille, og så helt forferdelig, og så helt ubegripelig. Og så er det det komiske at ved siden av disse her veiene, så går det altså en aldeles flott, nyasfaltert autostrada. Flat som en lumpe! Men hva er det de har gjort for noe? De har lagt ut steiner. For det skal antageligvis spares til... Ja, til noen fine fyrer, da. Men unna går det. Til tross for dårlige veier klarer vi å holde det nødvendige snittet på 350 km om dagen, og vel så det. Vi er midtveis i Turkmenistan, og selv om det fortsatt er langt igjen, føler vi nå at Mongolia er innen rekkevidde. Det skrangler noe fryktelig. Det er et eller annet som har løsnet på taket. Ja. Den kan være god å ha i reserve. Den er fin å ha i reserve. Den er jo, det er bare å vaske den litt. Ja, ja, ja. Det første ordentlig som ryker av dette da. Ja, men det kan være en sånn lykt som dette er. Går det for gærent, så kan vi bytte brandbilen igjen sammen.
Hello. Hello. Kör. Baba. You want something cold? Cold Amazon. Pepsi, Fanta. Baba, jag kan in med en kaffe. Du har glad att jag kan in med. Där borta, ja. Är det där så, Erik? Jag kan in med glad. Två Pepsi, två Fanta. How much? $10. Dollar? How much in manat? Korkus, manatunga. Manat? Korkus? Manat, manatunga. Manat, ja. Ja. Skrivne. Manat? 50 manat. Det är 100 kronor. Fem är det. Det är fem det. Är det fem? Fem, ja. Fem manat? Ja. Har du fem manat? Jag har fem manat. Ja, hon är nej. Nej, det är 50 kronor. Nej, 50. 100 kronor? Han är burlak, burlak. Jag får ta tillbaka den fem... Jag betalar inte 100 kronor för 2000. Nej, det är inte det. Jag har bara gjort mig syringen för manat, det är det. Vad säger du om manat? Jag vet inte. Men har du inte något mer? Du kan få 20. 20? 20? 20 är bra. Ja, okej. 20, då får vi en. Ja, begge två. Okej, okej. Okej. Salam. Suji. Kilep. Kilep. Det är kilep. Jag vet inte vad du säger. Suti. Susse. Susse. Sött. Jag har inte sett. Sjönnen, hur är sjönnen? Ja, tyggis. Tyggis? Tyggis. Ja, okej. Suti, hur är suti? Det var inte cigarett då. Åh, är det cigarett? Cigarett? Det är det du ska ha. Det är för att... Ja, det är en till. Ja. Vi har ju med oss cigaretter för att... Du superlön, ja. Du superlön. Nej, jag har inte sånt. Men nu ändrar upp att vi driver och ger henne. Suge. Nej. Jag har inte. Sånt, nu måste vi köra. Ha det. Okej. Okej. Bye bye. Thank you. Gott. Det är ørken. Ja, är det inte det så är det i alla fall innebär mycket sand. Helt uintressert. Helt. Det är nog engelskmän. Detta är första gången sedan Tyrkia vi träffar någon andra från Mongol Rally. Fyra engelska ungdomar i en ambulans, lika gammal som brandbilen, men i åtskilligt dåligare form. Motorn deras blir så varm att de inte kan köra mellan 11 på förmiddagen och 6 på kvällen. Do you sleep inside the van? Yeah, we all sleep in here. It's a bit messy at the moment. We've got two stretchers, like the one we've just put out. So you get one person on each one, and then just two people on the floor. And it's not bad, it's quite surprisingly comfortable. We tried to fill up our cans on every gas station, and they say no canister. We had to bribe one person about five minutes extra. I tillegg har de vært forfulgt av uhell siden de kom til Turkmenistan og måtte på verksted i Ashgabat. Harry had like food poisoning and dehydration, so he had to go to hospital. So we couldn't leave on the weekend, and then we tried to leave on Monday. Okay. And we drove. We got about 10 kilometers out of town, yeah. And it just ran up. It wasn't happy really. And so we towed it back to the garage. Yeah. And then we were leaving the garage, and Chloe was driving. She crashed it. That broke the thing in the engine. And then took it back to the garage. They thought they'd fix it, and then we got to exactly the same point, 10 kilometers away from the town. Okay. And the engine blew up again. So it went back to the garage for a third time. Lots of bad luck. Yep. How's your stomach? Oh yeah, it's right. It's okay. It's not bad. It's not bad. Perfect. Yeah. Bye. Bye. Vi inser att våra bilproblemer så långt är bagateller och sätter kursen mot gränsövergången till Uzbekistan. I Turkmenistan kostet bensinen på det billigaste 1,50 för litern eller sånt. Här i Uzbekistan är det bensinmangel, så här måste vi betala 12,50. Uzbekistan är som sin nabo i syd en tidigare sovjetrepublik. De praktiserer et slags skinndemokrati med begrenset ytringsfrihet, hvor selv markedsøkonomien er kontrollert og styrt av staten. Korrupsjon er også her en populær attåtnæring som bidrar til å holde klasseskillene ved like. Uzbekistan eksporterer gass, mineraler og gull, og jordbruk er en av de største næringene i landet. Dette var fantastisk nydelig. Det er jo flotte blomster på dem. Har du hørt om bomullsblomster? Aldri.
som da kanskje blir til dette her etter hvert da. Usbekistan stor eksportør av bomull, men flere tekstilkjeder boykotter landet, blant annet på grunn av barnearbeid. Nydelig fin hvit bomull. Det så godt å ha bomull rett på kroppen. Vil du ha? Klart gjerne. Vi skulle jo så gjerne tatt bilder av noen bomullsplukkere. Nå har jeg tatt bilder av deg. Ja, ja. Da har vi egentlig, da har vi det da. Ja. Ok. Denne bilen har jo sine særegenheter. Alt i kupéen blir varmet opp av motor og eksosanlegg og det som måtte være. Solen også for den saks skyld. Men så har du også en del lufteduker sentralt plassert rundt omkring. Noen går an å åpne og lukke, mens andre åpne hele tiden. Denne plassert med føttene. Hva sier du for noe? Hva? Norvegia! Norvegia! Vi nærmer oss Samarkand, Usbekistans nest største by med 500 000 innbyggere. Byen en av de eldste i Sentralasia, med en historie som strekker seg mer enn 2500 år tilbake. Samarkand har vært underlagt mange herskere, og på slutten av 1300-tallet regjerte fyrst Timur. Han la grunnlaget for det Samarkand vi kan besøke i dag. Mausoleet han fikk reist for seg og sine etterfølgere har inspirert orientalsk arkitektur og blant annet modell for Taj Mahal i India. Samarkand står på UNESCOs verdensarvliste og tiltrekker seg besøkende fra hele verden. Byens hoteller holder også internasjonal standard, og her får man ikke bare mye for pengene, man får mange penger for pengene også. Dette ganske smart. Jeg gikk inn og skulle veksle en dollarlapp, det var 100 dollar. Så kom jeg ut med den bunken her. Det skal være cirka 180.000 i lokal valuta. Så nå vi klar for en tur på bil. Vi tar snarveien til kunnskap og slår følge med Susanna. Hun har studert språk og historie både her og i utlandet, og kjenner byens historie godt. I keep studying history actually, because the more you read, the more you understand, you know nothing. I was born here. I feel very much attached to this city because it has very special climate, very special atmosphere, especially this neighborhood. Når vi spør om hva hun ikke liker ved Usbekistan, hun lite interessert i å fortelle om begrenset ytringsfrihet og et ufritt samfunn. What is the worst thing, if any? Worst thing, maybe too hot most of the time. Så prøver Rune å overliste henne med et lurespørsmål. If you could change anything with Uzbekistan, being the weather. Vi gir opp ambisjonene som kritiske journalister og lar henne i stedet øse av sin kunnskap om byen. Samarkand is one of the oldest cities in the world, and the city is very rich with cultural heritage. Samarkand is very multicultural. City is located in the heart of the Great Silk Road, and it attracted not only merchants but also poets, writers, artists. It's a kind of inspiring place for everyone. Når et enkelt måltid for tre koster 44 000 som, det forståelig at de har lagt seg til en inflasjonstilpasset telleteknikk. Jeg føler meg litt blakk enda. Men noen kilo lettere. Noen kilo lettere. I det historiske sentrum av Samarkand ligger praktbygningene på rekke og rad. Dette mausoleet Gur Emir. Her ligger levningene av den store herskeren Timur. På 1300-tallet la han under seg landområder som omfattet dagens Iran, Afghanistan og Usbekistan, samt deler av India og Pakistan. People believe if they pray in the mausoleum, it will give them more power, more fortune, more success. People believe that we have a spirit of war buried in this mausoleum and we shouldn't ever disturb it again, otherwise everyone will be in trouble.
Inskriptionen på sarkofagen kan översättas med: En vär som förstyrrar min ro i detta eller det nästa liv vill bli utsatt för evig straff och pinsel. Under andra världskrig i 1941 öppnade sovjetiska forskare krypten och brakte levningarna av Timur till Leningrad. Lika efter invaderade tyskarna Sovjetunionen. Vändepunkten i krigen kom först när knoklarna blev brakt tillbaka till Samarkand. Very interesting that some elements, it's not because they disappeared forever. It was like that from the very beginning to emphasize imperfection of human nature. Vi må snart reise videre, men først trenger vi å sende hjem noen harddisker med opptak som vi ikke ønsker å ta med over flere grenseoverganger enn nødvendig. Nok en gang finner vi et DHL-kontor som kanskje kan hjelpe oss. We need to send this to Norway. What? And what's this? It's video files. Det er video files. Vi får nå et eksempel på hvordan ytringsfriheten i landet håndteres. For to send this files, you need to get a paper from ministry of something that it doesn't contain any compromising materials. Yeah, these are video files from Turkmenistan, not from Uzbekistan. Anyway, you need this paper, you need to show it to these guys and they should look at it and give you a paper. It's 60-70 hours of video, so that's not possible. Vi har hverken tid eller nerver til å la dem se gjennom timesvis med råstoff, men det skal vise seg at vi finner en utvei på hotellet samme kveld. En gruppe unge musikere bruker området foran heisene til å øve, og en av tilhørerne den franske journalisten Sylvie. Hun skal reise til Paris dagen etter og tilby seg å ta med diskene i bagasjen og sende dem videre til Norge. Reisen går videre gjennom hovedstaden Tashkent på vei mot grensen til Kasakhstan. Og selvfølgelig havner vi midt i ettermiddagsrushet. Vi står på grensen mellom Uzbekistan og Kasakhstan. Vi har stått fast midt mellom her i to timer snart. Kasakhstan på størrelse med hele Vesteuropa. Under sovjettiden brukte myndighetene regionen til testing av atomvåpen og dumping av kjemisk avfall, så landet sliter med store miljøproblemer. Formelt landet en demokratisk republikk, men i praksis sitter president Nazarbayev som Kasakhstans president på livstid. Å fornærme ham blir ansett som en kriminell handling. Landet i rask økonomisk vekst, takket være store olje- og gassfunn i det Kaspiske hav. Likevel Kasakhstan preget av fattigdom og stor arbeidsledighet. Kun en liten del av befolkningen har tjent på den økonomiske veksten. Mer tuting enn noe annet. Mer tuting enn noe annet. Er vel, jeg trenger ikke. Du sulten? Nei, men vi må ha noe mat. Det innmari dumt. Altså, når vi ikke spiser hele dagen, så må vi... Ja, men... Ja. Den lille kaféen som vi har lyst til å gå på, den ikke så populær her. Så alle guider oss vel egentlig til eller fra noe helt annet. Vi tror vi skal gå for goulash, ja, fordi det godt. Og vi vet hva det For vi vet hva det og det tidlig på dagen. Så to goulash? Tror vi har det. Goulash. Det skal vi kanskje ute? Ja, det var så mye flyver her. Å fy faen, se her. Men det vann eller det deg? Nei, det er meg. Så ble det sagt at koka var godt for magen. Det var fordi det inneholdt et eller annet som skulle være litt sånn beroligende. Hvis sukker? Man var litt, ja. Mye sukker som binder. Ja. Gjør du det? Ja, gjør vi det. Men du blir ikke bedre av å putte deg et par sukkerbiter. Og til dere barn. Koka til frokost, det noe man får når man over 50. Det mange som mener at det dumt å bli gammel eller eldre. Det det ikke. Nei. For når man har passert 50, så kan man gjøre nesten som man vil. Og når Rune sier til dere barn, så mener han egentlig alle under 30. Det litt ris. Litt pasta. Og resten vel gulasj, da? Er det hagle? Og pumpehagle? Pumpe. Det en hagle. Ah. Hvorfor har de behov for hagle her, tror du? Nei, det... Vaktbisje og... Og hagle. Er det bisje også? Ja, det i hvert fall tomt hundrehus. Ja. Do you need to have security on the petrol stations? Of course.
if somebody wants to steal bensin? Steal money. Money. Nå fikk Rune noe å tenke på. Vi blir enige om å finne en teltplass for natten, et godt stykke fra hovedveien. Dette et kvadrokopter. Øystein har brukt mye tid og penger på å bygge denne farkosten for å sikre oss noen spektakulære oversiktsbilder. Det er ikke meningen at du skal sitte og holde i det. Nei, nå skal jeg prøve å slippe det en gang. Jeg fikk jo kanskje bildet. Dette har han altså brukt mange, mange tusen kroner på. Og som han sa da han satt i gang, jeg har aldri prøvd det før. Men viljen, den har han, og den det ingen som skal ta fra han. Hvis den andre veien bedre, at dette her en litt sånn, som man sier, dodgy road. Jeg har ikke noe lyst til å snu, jeg heller. Nei, vi har kjørt feil noen ganger, så langt. Men det har ikke vært så langt å kjøre tilbake. Nei. Og i dag så må vi ta stilling til en ting som vi skulle tatt stilling til i går i morges. Ja, hvilken vei vi skulle kjøre. Ja, og den veien vi har valgt litt sånn notorisk kjent for å bli stengt av og til. Litt sånn uautorisert. Ja, det litt sånn kontrollposter, folk som skal ha litt penger underveis. Ja. Øystein har mest lyst til å fortsette. Jeg har mest lyst til å snu. Du klarer ikke å overbevise meg om at den veien vi allerede på den veien vi bør kjøre. Så det som kommer til å skje at jeg gir meg. Men det fordi du ikke gir deg. Men jeg skal passe på deg. Den grei. Ting har gått bra et langt stykke på den skumle veien, men så skjer det. Vi blir stoppet av politiet. Longway turist. Norvegia turist. Norvegia turist. Skal du ha papiret på bilen? Er det så du legger på? Papir? Dokument. Skal jeg spille for dere? Skal jeg spille? Vil du høre? Der går den. Ja. Og nok en gang, trekspill har større kraft enn krutt. Neste uke går turen videre mot Russland og Mongolia. Jeg skjønner jo at det kan ta litt tid å komme frem til Ulaanbaatar. Hvis dette veistandarden. Men vi i Mongolia. Det skjer ingenting. Hvis det hadde vært en by, så hadde vi sett noe. Eller vi vet jo ikke hvor vi var engang. Og straks så kan vi fyre opp primusen, sånn at vi får i oss et par, tre, fire sterke kopper kaffe før vi skal legge oss. I forrige episode så vi at Rune og jeg var litt uenige om veivalget. Men skal vi ikke oppsøke motstanden litt, du og jeg, sammen? Det er en viss avstand mellom hva du har lyst til og hva jeg har lyst til. Det som kommer til å skje at jeg gir meg. Ja. Men det fordi du ikke gir deg.
Vi har kjørt fra Bajgeran i Iran videre til Ashgabat i Turkmenistan, via Usbekistans hovedstad Tashkent, og nå vi noen mil utenfor Tabraz i Kasakhstan. Nei, men vi tror vi skal gå for gulasj, ja, for det godt. Og vi vet hva det Og vi vet hva det Noe godt. Jeg skjønner jo nå hvorfor vi ikke har sett noen tog gå på dagtid i dette landet. For det går jo om natten alle sammen. Jeg tror jeg har passert 20 tog her, altså. Jeg tror jeg blir ikke her, altså. Jeg tror jeg døgnet. Jeg synes jo Kasakhstan fremstår som et veldig interessant land for de toginteresserte. Det klart for litt frokostmat. Jeg vet ikke, hva har vi å by på i dag? Vi har brød, vi har smør og vi har pålegg. Ja. Så dette her er jo rene overfloden. Og for folk med glutenintoleranse så... Så har vi en pakke med noen graham-greier. Ja. Vi har, vet ikke om vi har noen spesialdiet for folk med diaré? Nei. Jeg skal se om jeg kan finne noe til deg. Takk skal du ha. Hvordan går det? Har vært bedre under dårligere forhold. Men har også vært dårligere under bedre forhold. Ja. Men alt går. Litt for alle enn hver her altså. Noe for alle alltid. Ja. Hva er det? Nei, det et eller annet i tomat. Ja, det er ikke makrell i hvert fall. Det er småmakrell, det er det småpir. I dag skal vi prøve å komme oss så nært til Almaty. Ja. Eller Alma-Ata. Som det også heter. Jeg innmari spent på om vi har rett der. For hvis det riktig, så var vi jo da, eller vi da i nærheten av en av verdenshistoriens mest berømte skøytebaner. I dag skal vi kjøre til den tidligere hovedstaden Almaty, eller Alma-Ata som den også heter. Byen som har en spesiell plass i mange norske skøytehjerter. Alma-Ata hadde nemlig i vår oppvekst en verdensberømt skøytebane. Vi skal også innom skøyteløpernes Eldorado-rekordbane i Alma-Ata, hvor vi ser sovjetrusseren Igor Sjelikovskij sette en ny verdensrekord på 1500 meter. For oss gutter var både byen og banen mytisk, beliggende så langt borte fra lille Norge som det var mulig å tenke seg. Medeo, som den heter, ligger på nesten 1700 meters høyde, en halvtimes kjøring fra sentrum, og var frem til 1986 storgrossist i verdensrekorder. Vi har tatt med oss Vasili Mansos, som tilbrakte mye tid her den gangen han var aktiv på det kasakhstanske skøytelandslaget. Меня зовут Василий, мне сейчас полных 35 лет. Я раньше занимался конькобежным спортом, около 15 лет я являлся фанатизмом занимался коньками. Каток Медео для меня это второй дом, на котором я провел около 10 лет своей молодости. Василий forteller også om de spesielle fallvindene fra fjellene rundt Медео, som gjør at skøyteløperne noen ganger får medvind rundt hele banen. Конечно же, в этот ветер попадают не все, но кто в этот ветер попадал, они были всегда на высоте, они всегда были rekordsmennene. Når vi spør Vasili om hans beste minne fra Medeobanen, nevner han spesielt et vennskapsstevne i 1995 mellom Hviterussland, Russland, Kasakhstan og Norge. Это было самое яркое впечатление бежать на своём родном катке при полных трибунах. После этого, когда закончились соревнования, мы с друзьями, с коллегами там Россия, Беларусь, норвежцы, ребята, мы обменялись сувенирами.
У меня до сих пор где-то я есть шапка, норвежская шапка, там, которую мы как бы был недавно сувенир. И вот мы все вместе поднялись, поднимались по этой плотине, и к нам подходили люди, то есть люди, которые не имеют отношения вообще к спорту, и они подходили и говорили: «О, вы молодцы! Вы занимаетесь хорошим делом, смотрите, вы как бы, вы дружно смотритесь, вы хорошо выглядите», то есть со всеми другими странами, то, что мы были дружны. Etter Sovjetunionens oppløsning satset ikke lenger Kasakhstan like mye på skøytesporten, og Vasilij la skøytene på hylla. Vi takker Vasilij for en hyggelig prat og forbereder oss på å dra videre. Men først må Øystein justere tenningen. Prøv nå! Hei! Det går jevnere nå! Mye! Uttrykk i bilverden. Når kjøretøyet er helt perfekte, så kalles det mint condition. Og der er vi nå. Enten så kjørte vi på den, eller så datt den der av. Den ser litt sånn slitt ut. Ta den med. Vi tar den med. Øystein tar en liten titt under bilen, bare for å sjekke, og vi skjønner at vi har dratt på oss et urovekkende stort problem. Det ante meg at dette handlet om noe mye større enn det vi trodde. Bøylen vi plukket opp er med å holde forstillingen sammen. At vi mangler en på høyre side gjør at det meste vrir seg ut av posisjon, og får vi ikke reparert dette kjapt, kommer hele forstillingen til å klappe sammen. Dette er ikke noe vi kan fikse her i ødemarken, og det har allerede dukket opp en rovfugl som har begynt å sirkle oss inn. Vi sliter ikke bare med en løs bladfjær i understellet. Nei, vi sliter med en løs mave i understellet også. Ja. Hvordan går det? Ikke særlig bra. Det vil liksom ikke rose. Nei. Vi begynner å merke at vi har vært snart 6 uker på veien. Bilen får så mye juling at den detter fra hverandre, og Rune sliter mer og mer med en mave som ikke er bra i det hele tatt. Ved den første bensinstasjonen vi kommer til, prøver vi å få festet bøylen som datt av bilen, og stemningen er litt anspent. Jeg skal begynne bak med en bladfjern, fordi den... Takk da. Vil du prøve deg på en hel setning? Ja, nå skal jeg både tenke og handle på samtidig, Rune. Det at Øystein bruker navnet mitt når han snakker, er nemlig ikke et godt tegn. Skal du ha øksa? Slo den for mye sammen? Jeg skulle til å si det. Og det hjelper heller ikke når de rundt oss er opptatt av alt annet enn å hjelpe. Hele bladfjernen må av og settes på nytt. Men det, ja. Han har vært lenge på veien nå. Han har vært lenge på veien nå. Vi ble ganske tidlig på turen enige om at vi absolutt burde være ferdige med å slå opp teltene før solen gikk ned. Nå har vi vært nødt til å finne et sted i stummende mørke, fordi vi ble forsinket på grunn av trøbbel med bilen. Når vi endelig har slått leir for kvelden, er det ikke helt fritt for at det har gått en kule varmt. Jeg ber om unnskyld. Nei, du skal jo ikke gjøre det. Jo, men jeg maser. Plutselig så skal alt skal skje på en gang. Og så ser jeg at du er et annet sted. Så jeg ber om unnskyld. Nei, det er... aksepterte jeg for å være litt bra med deg. Men... Du ber meg om å holde kjeft, og så ber meg om å vente. Og så klarer jeg ikke å vente. Og så... Dagen etter klarer vi med litt hjelp å finne et verksted som er dugende nok til å gå løs på vår gamle dame. Vi kommer ikke inn der, i hvert fall. Nei. Nei, vi kan åpne. Etter å ha fått kastet ut noen gamle kommunisttolker, blir det plass til vår halte venninne. Det virker som vi kan få liksom full service og smøring og oljeskift til alt vi trenger nå. Så. Do you want to go to medicine? It's not so far. It's not so far? No. No? Det er for tilspart. Rune har stokket ham med resepsjonisten.
för att finna ett apotek som säljer märkevaror mot väldigt lös mage. Så nå får vi kanske fixat både bilen och magen till Rune, och det är väl kanske det som ska till för att vi klarar att få till det här projektet här. 6 veckor på vägen har ju gjort sitt med denna stackars bilen, och det har ju gjort sitt med Rune och mig också. Det har inte varit så lätt. Det är nog med när man är så tätt på varandra och att små bagateller blir till stora problem och så vi kan skrika och ropa och bli sint på varandra. Men vi har en förunderlig grej. Och det är att vi tar upp och säger ursäkt nästan en enda gång. Ta varandra i händerna och ge varandra en god kram, och det är en väldigt väldigt fin ting som Rune och jag har. Kanske något av det jag sätter allra allra mest pris på. Att vi kan rydda upp ganska fort. Så jag tror att det ska gå bra, jag. Ja. Nu har fått ordnat väldigt mycket på kort tid. Är så bra. Nog för maven. Ja. Det ska visst nog vara väldigt potent. Det ska både stoppa och kurera. Kan jag få lite? Det ska du få. Ja. Och så pengar. Så då har vi pengar att reparera. Bra. Bilen, ja. Och maven. Vår eneste lille bekymring nå er, hvorfor ligger alle disse delene igjen på gulvet der bilen ble reparert? Vi har bagebensiner, vi har kart, vi har bil som fungerer. Nei, vet du hva, nå kan jeg ikke fatte og begripe at noe som helst skal gå galt herfra til Ulaanbaatar. Dette var en positiv opplevelse, nok en av mange positive opplevelser, Rune. Vi har klart oss fint underveis. På vei ut av byen Semei treffer vi disse rally-mongolistene. Tre karer fra Island. So this is Thor. Hello. Gunnar. Hello. And here's Inge. Hey. Nice to meet you. Øystein kan selvfølgelig ikke dy seg når et nytt publikum dukker opp, men det hadde kanskje vært greit å avtale toneart på forhånd. Når vi endelig treffer noen andre som med i rallyet, foreslår Rune at vi kjører dagens siste etappe med dem, og også slår lei sammen. Vi hadde en hyggelig kveld i går sammen med våre nye islandske venner Gunnar, Egil og Thor. Veldig koselig. Rune og jeg spiste noe kyllingpølse, tror jeg, som har ligget i kjøleboksen i noen dager. Og som jeg ikke helt sikker på om var stekt fra før eller kokt. Den ble veldig bløt når den kom i panna. Og det har hatt litt innvirkning på deler av morgentoalettet for både Rune og meg. Det er noen islandske venner. Ja. Da er det bare deg og meg en igjen, Rune. Ja. Få gå det for 14 dager til. Ja. Vi skal få til det. Ja. Vi har fått det til før. Ja. Kazakstan grenser nesten til Mongolia, og på grunn av et stort fjellområde må vi ta en 100 mils omvei gjennom Russland. Etter herremåltidet med islendingene kvelden før, er magen til Rune om mulig enda dårligere. Siden den kazakstanske miksturen ikke gjør susen, er det på tide å sjekke hva russerne har å stille opp med på den fronten. Vi kommer oss over grensen fra Kazakstan til Russland og gir gass mot første by med et sykehus. Andre etasje. 34. kabine. Mens jeg sitter her sammen med de lokale babushkaene, lurer jeg på hvordan jeg skal forklare problemene mine til legen uten å kunne et ord russisk. Nei, ja, men altså, jeg har vondt i maven. Et eller annet sånn, vondt i maven og sitter på do hele tiden for 7 dager. Det som har noe som litt sånn sterkere. Skjønner du? Og så, har du noen tabletter?
Nej. Ja, kan du ge mig tabletter? Jag sitter sjuk då, så får jag. Så deilig. Åh, oh, så är det mer, ja. Ja. Vad är det tredje bordet över? Okej, okej. Spasiba. Spasiba. Jag lurer på vad detta här är för något alltså. För den fick jag besked om att jag skulle ta två stycken. Ja. Och så skulle jag aldrig ta mer. Nej, jag skulle putta aldrig. Så detta här är ett eller annat sån här en sån här något som blev till övers efter att ett sånt atomprogram blev avviklat här för alltså. Men då jag spurte om hur skulle ta den i munnen eller putta den upp i rumpa, då reagerade hon väldigt. Ja, men det finns ju sånne ting som man putter upp i rumpa. Ja, det är helt riktigt. Det är mycket du kan putta upp i rumpa. Nej, det är inte sån. Nej. Ja, men nu är du lite sjuk. Jag tror jag älskar Ryssland. Ja, det har vi all möjlig grund till. Ja, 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 men nu har vi ju verkligen fått utan att kunna klöva ord russisk, så har vi fått den hjälpen vi trengte. Ja. Du har fått mediciner dine. Ja. Så jag känner att vi måste ge något tillbaka. Ja. De var intresserade av att se bilen. Ja. Ja. Och i denna bilen så ligger det ju ett instrument. Ja. Eller det ligger två. Ja, med trekspill. Ja. I Russland är det ju lite sån ordning och reda på mycket. Och vi försöker att följa upp så gott vi kan. Igår var det vaskedag. Men tøyet blev inte tørt, så på vei videre nedover og sydover så ska vi prøve å få tørket litt grann. Her er det overkroppavdelingen, her har vi strømpeavdelingen, og utsiden er det underbenklæravdelingen. Og her er det fortsatt litt grann t-skjorte, rens og vask. Har du noe du skal ha tørket, Rune? Jeg har et par underbenklær, men jeg tenkte ikke ut at vi kunne gjøre det inne i bilen. Nei. Den ville også vært litt grann i veien her. Du har ikke skjemmet av at jeg tørker klærne mine? Overhovedet ikke. Du er jo opptatt av personlig hygiene, ja. Og det er jo en ting som interesserer meg også. Ja, ja, det er bra. Det er et landskap som er nesten til forveksling likt Norge. Dette her kunne vært oppover i Hemsedal. På vei dit. Og det er litt, det er godt, det er litt sånn her. Vi er nesten fremme i Mongolia, og litt hjemme. Fra å kjøre gjennom områder som er til forveksling likt Norge, skifter landskapet karakter på vei opp til den mongolske grenseovergangen, som ligger på ca. 2500 meter over havet. Nå begynner vi å nærme oss et eller annet, Rune, for nå er det noen ordentlig rare dyr med to kupler på jorda her. Pukler. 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 La oss komme oss videre. Det var litt knuffing i gruppen. Kanskje det hadde vært dem to bare litt for lenge, alene sammen. Ja. I et litt for lite rom. Ja, og litt for lang tid. Et lite fjøs eller noe. Ja. I hvert fall et eller annet sted der det lukter som et fjøs. Da blir det fort litt nisninger. Nei, det gjør det ikke. Jo, bittelitt grann. Nei, det gjør ikke det. Ok da. Bitte grann så. Vi har sittet i denne brannbilen i 6 uker, kjørt over 13 000 kilometer, og nå, 200 meter foran oss, ligger det der, landet som er målet for reisen vår. En siste grensepassering gjenstår. Vi slipper unna med 250 kroner,
Og nå vi i Mongolia. Juhu! Jeg skjønner jo at det kan ta litt tid å komme frem til Ulaanbaatar. Hvis dette veistandarden. Dette veistandarden. Ulaanbaatar får vente noen dager. Jeg lurer på hva alle de steinhevene er på siden. Ja, alle de som ikke har overlevd. Velkommen til de neste 10 dagene. Hva sa du? Velkommen til de neste 10 dagene. Hvor fort får jeg lov til å kjøre her? Det ser ut som veien er veldig rett og fin. Ja. Lenger fremme. Ja. Det er den ikke. Det er 1800 kilometer til Ulaanbaatar, og det går i 30 kilometer i timen på helt utrolig dårlige veier. Charmøretappen inn til mål kan muligens bli litt lenger enn vi håper på. Vi må over denne elven, og etter å ha vurdert vekten av bilen opp mot disse brokarrene, blir det denne gangen ikke så stor diskusjon om veivalget. Vi tar vannveien. Skiltene vi møter langs veien er for så vidt kjente, men likevel helt uforståelige. Hva er det der da? Det er noe Kobatan, et eller annet, og så er det, det er 4 kilometer til nå, og så er det 6,6 et eller annet i tre mab. Nei, det er ikke godt å si. Mer usikker enn dette har vel egentlig aldri vært. Nei. Etter at veien forsvant, så har vi funnet igjen noe som ligner en sti, men som ikke er en vei. Hvor er det? Hvor er det? Det er en ny elv. Den fingeren har små tåle, ordentlig med juling. 160 kilometer dit. Ja, ok. Så vi må kjøre bort der, ja. Åh! Vannet rekker opp til dit. Ok. Da bare gjør du med sykkelen din nå. Du kjører der da. Ja, vi kjører ikke dit. Du kjører der, ok. Ja, men så bra. Så jeg tror vi skal nedover der, men nå gjør vi det vi bør gjøre flere ganger. Vi oppsøker folk og spør. Ja. Det viser seg at det var det vi absolutt ikke burde ha gjort. Den gamle mannen med fingeren forklarer at vi ikke kan krysse et elveleie lenger fremme, og sender oss ut på en ordentlig rundtur. I motsatt retning. Vi er litt lost. Nå, jeg lurer på om jeg tror jeg vet hvor vi er. Vi kan sjekke i forhold til den elven, men vi må komme oss opp på toppen av det landskapet her igjen. Se her. Ja. Det kan være at vi er her. Ja. Og så skal vi kjøre opp til den byen der. Ja. Og så skal vi kjøre rundt. Og at det er 4 mil. Ja. At det er 4 mil. La oss gjøre det. Ja. En ting er å finne riktig vei der det er veier, men å finne veien her hvor det knapt finnes veier, er en helt annen sak. Ja, vi er i hvert fall på 98, så vi er her da. Og det er jo bare å kjøre tilbake til der vi var. For der er elven. Og han ville at vi skulle kjøre opp sånn. Og vi har kjørt opp her. Vi har 22 liter med bensin. Og vi har under kvart tank. Det viktigste er å komme oss et annet sted vi kan få med drivstoff. Men det som er utfordringen her nå, synes jeg, at det er ingen her. Det er ikke en bil. Vi har kjørt i nesten 2 timer. Og vi har ikke sett en eneste. Det er ikke noe aktivitet her.
Det skjer ingenting. Det altså, hvis det hadde vært en by, så hadde vi sett noe. Eller vi vet jo ikke hvor vi var engang. Hvor skal vi kjøre oss tomme for bensin, og så bestemme oss for å snu? Det er det. Vi må snu mens vi har bensin til å komme oss tilbake til der vi kjørte fra. Fordi der er det mulig å få bensin. Vi har kjørt i en diametralt motsatt retning. Ja, vi har kjørt vestover i stedet for østover. Skal vi kjøre opp på toppen der borte og se hva vi ser? Ja. Før vi snur. Der er det i hvert fall en mobilmast. Hvor? Der borte. Da kan vi se om vi har dekning. Har vi dekning, så skal det jo alltid skulle gå noe. Nei, da kan vi snu, eller så kan vi kjøre 200 meter til for å se om det er et eller annet. Jeg ser en gear. Jeg ser mange gearer. Nei, faen. Se her da. Du, unnskyld. Ja. Du. Jeg er helt i orden. Jeg er helt i orden, ja. Øystein. Ja. Unnskyld. Dette er helt på trynet. Jeg var villig til å... Altså, en kilometer nedi her, så ville jeg snu. Eller var ikke det engang, det var 700 meter. Se her, det er tre etasjes bygninger, Rune. Men vet du, vi har det jo. Jeg blir jo... Men jeg blir litt fortvilt over at jeg blir så fortvilt. Ja, ja. Men jeg er ikke så god på motstand, jeg. Men med ditt mismod og min optimisme, midt imellom deg... Så kommer vi ut i litt i pluss. Hallo. Jeg bare står og er litt skamfull over at jeg ville at vi skulle snu 700 meter før toppen. Jeg klarer ikke helt å fri meg fra det. Nå har du sagt det tre ganger, og du kan gi deg nå. Er du sikker? Ja. Ja. Ja, det er bra. Ha det. Takk for hjelpen. Takk for all hjelp og støtte i en vanskelig tid. Dette var jo, om ikke en strek i regningen, så i hvert fall et lite feilskjær i avstandsbedømmelsen vår. For vi trodde i dag morges at vi hadde 17 mil igjen til Bayanganor, som er en større by vi skal innom. Nå har vi kjørt i 4 timer. Og har 18 mil igjen. Vi var på helt feil sted. Neste uke på Team Bakstad. De gutta har kjørt 12 000 kilometer. Thank you. Shit. Are you okay? Det var jammen enveiskjørt på den hovedveien. Men det er jo andre veier å velge. Forrige uke kjørte vi inn i Mongolia gjennom Kasakhstan og Russland. Det er et landskap som er nesten til forveksling likt Norge. Og det er litt godt, det er litt sånn her. Vi er nesten fremme i Mongolia, og litt hjemme. Vi begynner å merke at vi har vært snart 6 uker på veien. Bilen får så mye juling at den detter fra hverandre. Det fine med å få et mekanisk sammenbrudd på et sted som dette, er at her lager de jo deler. Jeg skjønner jo at det kan ta litt tid å komme frem til Ulaanbaatar. Hvis dette er verkstandarden. Men vi er i Mongolia! Gallionsfiguren vår er i ferd med å slite seg. Sånn! Og med tanke på det som ligger foran oss, er det sikkert ikke dumt å ha en maskott med på laget. Hvis ikke, kan vi fort ende opp slik denne sjåføren gjorde. Dette med veistandarden i Mongolia er altså ingen overdrivelse, fordi
Nå kjører vi på ett spor her. Det går en, og, I hvert fall to spor lenger opp I lia her. Der kan vi telle en, to, tre, fire... Fem spor. Det går en bil på det borteste der også. Og I midten så går altså hovedveien, og den det ingen som bruker. For det, den så full av steiner. Det helt vanvittige veier I Mongolia. Målt I kvadratkilometer Mongolia det 19. Største landet I verden. Med bare drøyt 3 millioner innbyggere det også verdens tynnest befolkede land. Og et av de fattigste. Cirka 30% av befolkningen nomader. Vi nysgjerrige på nomadelivet og I tillegg litt usikre på om dette hovedveien. Så vi stanser for å spørre. Moderne nomader har parabolantenne og solcellepanel. Du får se seg selv. Rune forsøker å friste med godsaker, men klarer ikke helt å konkurrere med dagens smale hove. Til å klippe håret med, den? Takk. Og sånn, ja. Men vi her omtrent? Det uklart om spørsmålet vårt blir forstått, men vi velger å tolke svaret som en bekreftelse på at vi på rett vei. Det der? Rett før solen går ned får vi øye på noen telt ute på steppen. Det viser seg å være fire unge karer som kjører Mongol Rally på moped. Vi kjenner dem igjen fra starten I Tsjekkia og hadde aldri trodd at de skulle klare å komme helt hit. We thought we would never see you again. I'm Jonah. Nice to meet you. You're Jonah from? England. From England. Hi, I'm Daniel, not Jonah, from Switzerland. Switzerland, yeah, okay. I'm Alex, from United States. Everybody okay. forgets. Mike from United States. Can you change for dinner? We're a gentleman. We travel this way. Ah. Because, so whenever we take our jackets off, yeah. that board officials like it very much, especially the bow tie, they go, oh, you're yeah. very good. It's like, well, thank you. We got suits in Vienna because, well, they were dressed so good, we had to look good as well. Then... They've just gotten dirtier and dirtier, and people have given us lots of food and money. But do you still have the prize tag on it? Yeah, yeah. So I can return it. So I'm going to return it. return it to CNA at the end of it and tell them that their suit did not work. Du, dette her altså det vi driver med, det første klasse. Dette på ordentlig, altså. De guttene har kjørt disse 12 000 kilometer. 12 000 kilometer. Det helt rått. Det helt rått. She's a beauty. Yeah. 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 Are these females or males? This is Princess Sophie. This is Princess Sophie. And this is Princess Sophie's physical incarnation as a woman. Oh. She travels on the back of my motorcycle. Vi hadde en hyggelig kveld I går, og det som kanskje aller best at de kan ikke kjøre mer enn 20 mil om dagen. Så hvis vi skal holde oss sammen med dem, så gir de oss litt roligere dager. Og det ganske greit, I hvert fall når vi skal kjøre på de utrolig dårlige veiene her. Modige fyrer, altså. Våre nye venner kjører I forveien, men vi regner med å ta dem igjen ettersom de holder om mulig enda lavere fart enn oss. Morgentoalettet har blitt ganske primitivt etterhvert, men på den andre side kommer man jo tett på naturen. Vi tar igjen våre venner litt tidligere enn planlagt. En av syklene har punktert igjen, og etter å ha blitt frastjålet mye utstyr I Russland, mangler de nå en funksjonerende pumpe.
Vi har med oss en extra, och den visar sig att komma till nytta. Hugely helpful. Yes. You guys have literally saved our Mongol rally with this. We're happy. There goes everything. Absolutely everything. Hello. Hello. Oh yeah. Mongolski jazyk. No. Norwegia. Norway. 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 Schweizeria. Ja, och med det hade han visst fått svar på det han lurte på. Jeg er imponert over de gutta der. Ja, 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 ja. Og selv om alt rauser ut av motorsykkelen, så er de på med like stort mot som om det ikke var noe ting. Hva var det? Nei. Dette var mer en sånn sympatihandling, ikke det? Jo. Jeg tror det var noe viktig. Men da får vi rydde opp litt i denne her også. Ja, det er strålende. Dette er tredje gangen Rune har glemt å lukke sidepanelet på brannbilen vår. Og det rauser ut med saker og ting. Han begynner å bli litt flau, tror jeg. Men hver gang så sier han, jeg tror ikke det var noe viktig. Det som virkelig fascinerer meg, at jeg klarer å gå forbi her, uten å legge merke til at det er åpent. Ja. Jeg må få sjekket sidesynet mitt, altså. Selv om en stor del av Mongolia er endeløs ødemark, kan det til tider være riktig så trafikert. Noen steder må vi ta det så rolig som her, for ikke å utfordre skjebnen. Men så får vi en ubehagelig bekreftelse på at det er all mulig grunn til å ta det pent. Det er sånn, oh shit! Er du ok? Har du brukt noe? Er det noen der? Yes. Can we get you out? He's squeezing my hand, okay. Gasoline coming out, so we should do that probably. Benzine, can you move? Okay. Come on. One more push. One more push. Come on. Come on. Guys, you take the legs, I'll move it. Yeah, I've got a leg. Yeah. Cylinder's head. Okay. Cylinder's head. Okay. Good man. Only you? Just you. No more? Okay. Holy fucking shit. How is it possible to survive this? We went through the river just ahead of us. I watched him go through the river to see how deep it was. Yeah. So you must have been lying here for half an hour. He's strong. He's strong. You want to get up? Okay. Wait. Where's the man's shoes? Yeah. I think he's broken his wrist maybe. Han fikk oss inn i her, Is it okay, your arm? Mm. Yeah? Does anyone speak English? English? He's all right. English? The steering wheel is on? This side. This side. Yeah. That's so like, yeah. That's the only reason he's alive. Yeah. Ubegriplig nok er sjåføren på bena igjen bare noen minutter etter at vi trakk ham ut av bilen. Og etter disse bevegelsene å dømme, kom han unna det hele med et lite enkemannsstøt. Good luck. Let's take it easy. Yeah. Det der var litt skummelt. Ja, vet du hva? Det der var jo ordentlig ubehagelig. Vår nye venn ser ut til å være i god behold og i trygge hender, så vi reiser videre, denne gangen enda litt mer forsiktige og årvåkne. Ulykken har gitt oss en støkk, og vi bestemmer oss ganske raskt for å slå leir. See if you can find us a good place to sleep. Yeah, we'll try to. If we get next to that little creek, that'd be great. Yeah.
Store deler av Mongolia består av stepper og fjellandskap, og vi kjører lange strekk i over 2000 meters høyde. Og akkurat i det vi har ventet oss til dette majestetiske landskapet, kjører vi rett inn i en skikkelig turistfelle. Det koster sikkert penger. Ja, det koster sikkert penger, men det har vært. Hallo! Hallo! Hallo, fint. Han er så skakk i hvert fall, lurt oss på så mye penger. Ja, ja, mye. Hvor mye er 20? 10.000 er 45, det er 90 kroner. 90 kroner, det er en hel dags lønns. Det er dags. Ah, yes. Ja, ja. Må du holde på nøysen? Ja, ja, ja. Der. Å, så fint. Oi, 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 oi. Hei. Ja, da poserer hele gjengen. Men det er du, Øystein, som holder ørnen. Ja, det er jeg som holder ørnen. Nå kommer en ny bil nede her. Det kan virke som Mongol Rally er god business for folk som bor langs de vanlige kjørerutene. I hvert fall hvis du disponerer en ørn. Thank you. Thank you. Very good. Klokken er 5 om morgenen. Vi har gjort en avtale med en kar borte i en liten landsby her. For å få en guidet tur i noen spennende huler. Så fire motorsykkelkarer og to utskremte NRK-medarbeidere karrer seg opp for å oppleve noe spennende. Vel fremme i landsbyen insisterer guiden på å servere mongolsk frokost, bestående av en slags bakkels, te med jakkmelk og vellagret jakkost. Uvant mat for vestlige ganer, så alle var ganske fornøyd da måltidet var vel overstått. Det var godt. Du vet hva? Og den osten, ja. den var ikke så gæren. Nei. Den var ordentlig vond i starten. Ja. Men den, jeg fyser litt. Ja. Vi skal kjøre felles bil til hulene, og det kan bli litt trangt. Comfortable? Absolutely. Yeah. I love the game of fives. Men ikke engang dans med kameler kan holde slitne mopedister våkne. Før vi entrer hulen vil guiden at vi utfører et enkelt rituale til ære for fjellgudene. Vi tar oppfordringen og hiver på stein mens vi vandrer rundt varden tre ganger. Deler av den mongolske befolkningen praktiserer fortsatt en form for naturreligion, så steinhauger som dette finnes over hele Mongolia. Ritualet utføres i respekt for åndene i naturen. Dessuten skal det bringe lykke og fremgang. Så nå kan vi trygt begi oss ned i dypet. Grotten heter Kuit Chenker og er ganske romslig. Den er berømt for sine hulemalerier, men for å komme dit må vi klatre. Det er som du sa. Det er som tatt ut av en Indiana Jones-film. Ja. Hulemaleriene står på UNESCOs verdensarvliste og skal være mellom 15 og 20 000 år gamle. Malerier fra denne perioden finnes i grotter andre steder i verden også, men disse er de eneste av sitt slag i Mongolia. Det er motiver av mange forskjellige slags dyr, og det mest spektakulære skal ifølge guiden være denne kenguruen. Men vel tilbake i dagslyset blir vi minnet på at det fortsatt er mange hundre kilometer igjen å kjøre. Vi fortsetter mot byen Altai, som ligger drøyt 2000 meter over havet. Det begynner å bli romslig i matkassen, så vi trenger å proviantere. Det er ikke alle som er like begeistret når de oppdager at vi har med oss kamera. Men når vi snur skjermen så de får se seg selv, forsvinner skepsisen. Alle tre. Du skulle hatt noen plastposer, men det ser jeg ikke noe å se her. Nei. The black market. De handler poser på det svarte markedet her. It's from China. It's from China? Yeah. It's produced in China. Det er sikkert en litt sånn feilvare, for du ser litt sånn, bokstaven er litt utenfor. Og så går det på svartebørsen. Så går det på svartebørsen i Mongolia. This is very good. Vi hadde satt av dagen til å fly over steppene,
men har ikke kjørt mange kilometerne ut av Altai før vi møter denne mannen. Ja. Ok. Ja. Så vi snur og tøver bilen hans tilbake til et verksted. How are you? Fantastic. I'm so glad you're here. Yeah. Vel tilbake i Altai treffer vi Jonah, som har hatt et uhell med mopeden. Nei, jeg skulle ikke det. Nei, nei, nei. Thank you. Very good. I was just going over a bump, and as I hit the bottom of the bump, the steering column snapped, yeah, and it, yeah, locked to the left. And then I you fell off? I just went face first, yeah. How's your elbow, knee, body? My hip's a bit bruised, a bit scratched, but I'm fine. Mopeden slapp ikke like lett fra det, men etter litt sveising med lystgass og kinesiske kopisolbriller er vi alle sammen på veien igjen. Og Jonas moped er nå helt friskmeldt. Klokken er 6:30 på morgenen, torsdag. Ikke så veldig langt igjen. Jeg hadde ikke trodd jeg skulle få bruk for denne luen da jeg kjøpte den. Jeg hadde heller ikke trodd at vi skulle få bruk for isskrape. Det som hadde utviklet seg intelligent liv der inne, det er borte nå. Gutta drar som vanlig i forveien, men nå som vi nærmer oss Ulaanbaatar, vil Øystein og jeg prøve å få en oversikt over hva vi har i bilen. Vi har jo hatt bruk for mye av det, da. Jo, men vi kan ikke levere fra oss alt dette her. Da skal vi tømme bilen, da. Ja, la oss ta alt. Alt ut. Dette skal foreviges, og Øystein, som elsker fugleperspektiv, har rigget kamera øverst på stigen. Hyfta. Det er rart. Altså, det som faller av og rister i stykker på andre biler, ja, det begynner å funke på vår. Nå rister han på plass igjen. Det er tydelig at vi nærmer oss målstreken for Mongol Rally, for vi ser stadig flere deltakere. Her er det to engelske biler som forsøker å kjøre fra oss. Vi kjører mot byen Arvaher. Og siden vi ligger litt etter skjema, kjører vi så fort vi kan. Den bøylen som de satte på sist, den har brukket tvers av. Den henger jo på andre siden som sist. Har ikke sjanse til å få gjort noen ting. Nei, vi får ikke gjort noen ting med det nå. Ettersom veien er så dårlig, må vi snu og finne et spor ved siden av som det går an å kjøre på. Det var noe ordentlig dritt, for det ble mer alvorlig enn sist. Men dette går ikke. Ja, det er det. Da sklid ut. Men altså, det henger jo på en aksling. Det er ikke verre enn at det ikke er noe fjæring. Nei. Bladfjæra subber nesten ned i bakken, og vi må kjøre om mulig enda saktere enn før. For enkelte er det jo sånn at det er først når man kommer i skikkelig trøbbel at man blir religiøs. Nå trenger vi hjelp fra alle gode makter om vi skal klare å komme oss fram i tide. Får vi noe blått? Jeg skal se om jeg finner noe blått, om jeg så skal dra meg et rusa. Jeg har denne her. Ja, men du kan ikke legge igjen den. Nei, men jeg klipper av armen på den. Det blå er en hellig farve som skal hedre åndene i naturen. Der. Og så tror jeg skal ta seg og slenge på noen mynter også, for sikkerhets skyld. Ikke være knipen, da. Nei. Sånn. Sånn. Mer enn det kan jeg ikke gjøre. Vi nærmer oss Arvaher, og veien blir heldigvis bedre, uten at det ser ut til å hjelpe disse. Punktert. Er det, ja? Sånn går det når du grisekjører på disse her veiene. Ja. Må du slutte med. Bare gudene vet om det var de som hjalp oss, men bilen holder helt inn til byen. En av fordelene med Mongol Rally er jo at de har litt sånne drop-off-punkter.
Der det skal være mulig å sette igjen bilvrakene når de ikke kjørbare lenger. Der står det Point of Audio Mongol Rally, står det der. Ja, det skal komme en mekaniker hit og fikse bilen. Hvis han fikser dette på en time, så er jeg litt, da blir jeg litt flau. Yes. Shall we drive this car to you? Som vanlig får vi en følelse av at kommunikasjonen nok kunne vært bedre. For det viser seg at bilen skal fikses her på hotellet, så vi kjører inn i bakgården. Men det gikk opp igjen i en skråning, det jo kjempevondt. Han har jo ikke med seg en sånn bøyle, det har jo ikke vi heller. Nei, den står jo på hylla. Den lille jekken. Jeg var mer optimistisk da vi kom, enn da mekanikeren kom, og ikke ha med seg noe verktøy. Hele fjern. Strømmen har gått, og det skaper et lite problem for vår mekaniker. Han må kappe over noe av disse tingene som holder fjern med en vinkelkutter, og så må han sveise, og ingenting av det får han gjort uten strøm. Så da blir det en natt på hotell. Det er jo strålende. Det blir en hyggelig kveld, og vi underholder oss med å bygge tårn av tombokser sammen med sønnen i huset. På neste morgen har vi selskap av guttungen under frokosten. Vi får vite at mekanikeren ikke er på plass før om en time, og bestemmer oss for å ta en titt på byen, som er i ferd med å våkne til en ny dag mens markedet rigges. Og dette er perfekt for Øystein, kongen av 10-kronersmarkedet. Beautiful shirt. Very good fabric. Yes. Siden skjorta ikke til salgs, ser vi om det noen andre ting vi kan bruke penger på. Jeg kan få kjøpe sykler og dra resten av veien under. Ja, hvis vi ikke får orden på bilen, så kjøper vi vei vår. Ja. De koster rundt 10 000 kroner. Det er ingenting. Jo, men det er så billig at det er helt lattelig. Feilen er rettet opp, og i takknemlighet følger Rune for å gi noe tilbake til byen. Han er profesjonell, og intet publikum er for lite. Og plutselig så ble det asfaltet. Dette er jo ikke til å tro. Med hvit så det delestrip i midten. Solen har akkurat stått opp, og hvis vi heldige, så kommer vi fram til Ulan Bator, som det egentlig heter, i dag. Og det betyr at reisen over. 7,5 uke, en lang, lang reise, som har vært helt fantastisk. That's awesome. It's massive, right? Yeah. It smells bad because it's kind of still alive. That's some meat. The best one yet. Yes. A lot of meat on there still. Så vi endelig underveis på det som siste etappe på en veldig, veldig lang reise. Selv om vi langt borte, det godt å se at noen ting som hjemme. Også Ulan Bator har fått bomring.
Ulaanbaatar är Mongolias huvudstad med cirka 1,1 miljoner människor. Över en tredjedel av landets invånare bor alltså här. Byn blev grundlagd i 1639, men på grund av de nomadiska traditionerna blev den flyttet hela 28 gånger för den blev liggande här den är idag. How much? 5000. Øystein har spart paradeuniformen till den aller sista dagen. Thank you. Nå ser du strålende ut. Ja, takk skal du ha. Ja. Hvilket instrument du spiller? Nå holder opp! Jeg spiller trekspill. Det har jeg alltid gjort. Ja, vi skal prøve å lete etter stedet. Altså målstreken. Målstreken. Det er jo ikke helt fritt for at man blir litt tankefull når man nærmer seg slutten på en så lang reise som Rune og jeg har vært med på. Extra runda i byn då. Nej. Till stille. Nej. Åh. Hej så. We are going to sit here live. We are going to sit here live. Blir det? Ja. Mamma går. Ja. I'm sharing everything. Åh, det är bra. Det är bra. Yee-hoo! Thank you very Thank much. You very much. Thank you. Thank Dear Øystein, we would like to extend our gratitude to you for bringing us our fire engine. Congratulations on completing the Mongol Rally so successfully. Etter å ha forsikret oss om at hun er skikket for aktiv tjeneste igjen, er alle veldig fornøyde. Da vet vi at det virker. Ok, ja. Kan vi dra hjem nå? Nå skal vi dra hjem, brødre. Takk. Det har vært en helt fantastisk reise. 13 land, 15 000 kilometer og 7,5 uke. Mange, mange hundre mil og enda flere minner enn vi har talt på. Hei! Jeg kan ikke mer. Nei, vi må spille en ordentlig gang da. Jeg må prøve en gang til.